Larvik, det er her vi holder til. Vi er Larvik Vinylklubb. Jeg er Terje. Og jeg er Trond. Vi skal ta for oss musikkåret 2020, så bli med oss inn I Kulturhuset. Bølgen. Da har vi kommet innom huset igjen og fått varmen I kroppen, og kan ønske velkommen til Larvik Vinylklubbs første digitale magasin. Hva det vi har på programmet, Trond? Du, vi må først starte å prate litt om hvem vi, og hva vi egentlig driver med. Fordi at det, nå det ikke bare klubbens medlemmer som får mulighet til å få med seg ting som skjer. Nå det også andre der ute, som dere som kanskje interessert I å forstå hva en sånn klubb kan drive med. Og det som vi ellers selvfølgelig skal bruke tid på, det vinylklubbens 2020. Og vi skal ta oss og gå gjennom musikkåret 2020, for det ganske vanlig for oss at det er blitt en tradisjon, at det på den tiden her året tar vi det foregående året og går ordentlig gjennom det. Og det blir gjester, det blir både lokale og nasjonale navn, og vi får innslag fra platebutikker, som en god del av dere sikre på kjent med. Og så det mitt hjørne, det vil si Tronds hjørne, hvor jeg skal ta for meg en del av de tingene i det store bildet da, på musikkmarkedet og I musikkverden. Og Terje, du og jeg, vi skal gjennom årets album og årets låter, og I forbindelse med det så går vi også gjennom tekster, bøker, gamle helter, bokser, reissues, greatest hits-samlinger, filmmusikk, TV og filmutgivelser, som kan være interessant fra et musikkperspektiv. Og vi må jo som alltid ha med oss de som forlot oss. Det var jo noen navn I fjor som vi tenker at det verdt spesielt å trekke fram. Ja, for de som ikke kjenner oss, så vi Larvik Vinylklubb. Vi en ideell forening og har holdt det gående siden 2008. Vi ca. 100 medlemmer og har et aldersspenn på nesten 60 år fra eldste til yngste. Forholdsvis jevn kjønnsfordeling. Når man hører begrepet vinylklubb, det fort gjort å tenke på en gjeng med tilårskomne mannfolk som nerdet og opptatt av førstepressinger og sjeldne utgivelser. Og vi jo også det, men først og fremst så vi en sosial arena for folk som interessert I musikk og har hjerte for musikk. Men det jo vinylbegrepet som brakte oss sammen, og vi jo veldig begeistret for det formatet der. Og det å kunne sitte med et album I fanget, kunne se på bilder, lese fun facts, studere coverarten, som sammen med musikken danner en kunstnerisk helhet. Det å kjøpe vinyl I dag en anerkjennelse og en verdsetting av artistene bak musikken. I en tid med strømming og mindre inntekter, og hvor de må basere seg på å selge merch og turnere rundt. Vi I Larvik Vinylklubb arrangerer konserter, vi har medlemsmøter, vi har temakvelder, og vi arrangerer platemesse. Nå ble fjoråret et litt spesielt år for oss, men Trond, du kan kanskje si litt om hva vi faktisk rakk I 2020? Vi visste jo ikke hva som kom til oss å skje I 2020. Vi hadde jo lagt noen planer, så selvfølgelig I starten av året så var vi I gang, og vi I januar hadde en kveld da med Audun Winger, som en av de viktigste musikalske skribentene I Norge, og vi gjorde et musikalsk portrett av han. Senere I måneden så hadde vi konsert her på Bølgen med Al The Loner, og det var vi som var arrangør for det opplegget. I februar så kom vi til at vi gjennomgikk musikkåret, sånn som vi alltid gjør og tar for oss det foregående året, så det var 2019 selvfølgelig som sto I fokus. I mars så fikk vi muligheten til å ha et stort prosjekt gjennomført her. Det var vi medarrangør sammen med Bølgen, og det var Område 51-prosjektet, som ble gjennomført av Frode Grytten og med Morten Kvenli. Og det ble en kveld av de sjeldne. Og rett etter det så stengte Norge ned. Og da måtte vi ta konsekvensen av det, og da fikk vi ikke muligheten til å komme ordentlig tilbake igjen før I oktober. I oktober så startet vi da med et medlemsmøte hvor det var et foredrag om platecoverdesign I perioden 1965 til 1975, som ble gjort av Gjermund Ulvang Hagen.
Det blir også en kveld som blir satt veldig pris på av medlemmene. Så kommer vi til november. Kveld her i bølgen med Knut Reiersrud. Han har gjestartist Benny Kofseth. Vi tok for oss hans liv, og det var en musikalt sett en ordentlig høydare. Der var også vinylklubben medarrangør. Så kom vi til desember, og da klarte vi faktisk å gjennomføre en platemesse. Det ble gjort også her i bølgen, det ble gjort oppe her på galleriet, og den ble godt besøkt og satt veldig godt pris på, både av medlemmer og av tilreisende. Så alt i alt så synes jeg at vi faktisk fikk gjennomført ganske mye i det her annerledesåret. Da har vi kommet til en gjennomgang av årets musikk, altså 2020-musikk, og jeg har fått med meg Andreas. Andreas, hva er det som du har bitt deg merke i året som har gått? Jeg har hørt på veldig mye bra musikk i år. Ja. Mm-hmm. Jeg synes det har vært mye å lytte til, særlig innenfor det norske. Så ja, så flott! Ja. Når jeg har blitt spurt om å velge hva som er mine fem favorittalbum, mm-hmm. ja. Så jeg valgt bare norske, for det, ja, det er så glittrende. Mye å ta av. Glittrende. Mm. Da er jeg veldig spent på, hva er den første skiva du har valgt ut? Da har jeg en jukselapp her. Ja, den, det er lov. Det er lov. Det er lov. Det, her står det Ellen Andrea Wang med Closeness. Oh. Bassist har med seg Rob Luft på gitar, Jon Felt på trommer. Det er jo en hommage til Charlie Hayden det her, det er det. Som var et det er bestillingsverk som, ble, ja. Som de nå lagde plate av da. Mm. Bestillingsverk fra 2019, og synes det er et veldig bra album som ja. Flere burde få med seg, og som kanskje vi får sett live her det er før krysser, året om også. Ja, det krysser virkelig, ja, det, ja ikke røp for mye, men vi krysser virkelig fingrene for det, det må jeg si. Så Ellen Andrea Wang med Closeness er på femte plass. Skal vi ta neste? Ja, veldig gjerne. Mm. Der står det Håkon Kornstad, Out of the Loop. Det her er fjerde skiva hans, som egentlig skulle være en samlerskiva, basert på de tre første skivene hans. Okay. Det ble et dobbelalbum, fordi han lagde jo denne koronakonserten i mars, sikkert. Ja. Var en av de første. Han var en av de første, ja. Mm. Hvor han satt og lupa seg selv og plystra og spilte saks og sang, og han har jo utdannet seg til operasanger også, og veldig bra fyr. Ja. Så den anbefales veldig, Out of the Loop. Out of the Loop, ja. Neste, det er Voice, Strings og Timpani, som egentlig het Strings and Timpani med Øyvind Hegg Lunde og Stefan Meidel. Ja, akkurat. Duo som nå har gitt ut skive med et utvidet ensemble. Mm-hmm. Som ble det var et bestillingsverk på Mathias. Ja. Som ble album i fjor. Veldig bra skive med, det er jo improvisasjonsmusikk, og det er prog, det er veldig fine klanger, det er kor på fransk. Så den er utrolig fin plate. Den skal jeg hjem og høre på med på en gang. Hubro. På Hubro, ja. Den skal jeg bare hjem og høre på. En av de som synger er Mari Kvien Brunvoll fra Molde. Ja. Det er søstra til Ane Brun, som er på andre plass. Så jeg lagde en litt fin overgang. Det var en veldig, veldig fin overgang. Da er jeg stupesant for. Ja. Anne Brun, hun hadde jo skrivesperre i fire år, før hun muret seg inne på en hytte på fjellet og lagde to skiver på to måneder. Jeg har valgt den siste av de, How Beauty Holds the Hands of Sorrow. Den er en treffer veldig. Melankolsk og fin plate. Mm. Hun får vi også kanskje se. Ja, jeg tror jeg må, nå skal jeg krysse sånn, og jeg skal krysse sånn, og alt som er mulig å krysse, det jeg krysser jeg. Så, da er vi på første plass. Trommevirvel. Mm. Det er Valkyrien Allstars. Slutt å begynne. Oi! Den er bra. Fantastisk plate. Beste plate de har gitt ut siden de ga ut den første i 2007. Mm. Det er sjette albumet deres. Mm. Tekstene står seg veldig bra alene også. Utrolig bra tekster av Tuva. Og så har hun jo bra vokale
hjelp fra de to andre i trioen også. Blandingen mellom folkemusikk og pop. Ta liksom folkemusikkrøttene og gjøre det til noe nytt og samtidsmusikk da. Teksten og, som beskriver hva folk sliter med i dag. Ja. Så den traff veldig med kontrabass og gitar og vokalharmonier. Og, ja. Så den er helt klart på øverst på lista. Og de også kommer jo, det er ikke bare rykter engang, nei, de, der ligger billetter ute. Oi, nei, jeg må si at jeg, den skiva er helt knall. Ja. Så der, den førsteplassen der, den støtter jeg fullt ut, så da er det nesten, jeg har lov til å si virkelig løp og kjøp, altså når det gjelder Tuva og gjengen, så det er en fin måte å gripe an musikken eller som kommer i året. Absolutt. 2021. Mm. Tusen takk for at du var med oss. Bare hyggelig. Vår gjennomgang av 2020 starter med hva kritikerne mente var de gode albumene. Vi skal gjennom litt rundt de norske, og selvfølgelig hva internasjonale publikasjoner rangerte høyest. Vi starter i Norge, og vi starter med Aftenposten. Nummer 1 på årets liste over de beste utenlandske album, der er Perfume Genius. Set my heart on fire immediately. Dette er mørk art pop og på et høyt kunstnerisk plan. Hva tenker du, Terje? Jeg får litt assosiasjoner til Prince i fare for å bli slått i hodet av vår produser, men det er jo det femte albumet hans. Jeg synes det er et godt gjennomarbeidet album. Han er en mann som har noen mørke sider og prater mye om via tekstene om seksualitet, men det er en sterk utgivelse på alle plan, er min tanke på nummer 2. Der kommer Fiona Apple, Fetch the Bolt Cutters. Det er en utgivelse som vi kommer tilbake til en rekke ganger, fordi at det svært mange publikasjoner har henne høyt eller på topp. Og det har jo vi også, tror jeg. Det har vi også, fordi at det er jo en kvinne som har vært med noen år, 43 år gammel, California, Venice Beach. Det her kaller Pitchfork en vill hverdagssymfoni. Her er det både tekst og konstruksjon av låter som er svært intrikate og besnærende, og må nok høres på ikke bare 1, 2, 3 ganger. Det setter seg etter hvert, men det her er, jeg vil si, det er et eksepsjonelt verk på en rekke plan. Når det gjelder Aftenposten og hva man tenker om de beste norske albumene, så allerede i februar så kom Cezinando med den skiva som topper den lista her. Et godt stup i et grunt vann. Og her kalles det albumet at det er ikke vakkert, det er bare helt nydelig. Og jeg tror en av de grunnene er ikke bare hva skal vi si, det musikalske, veldig på tekstuniverset. Og et tekstunivers som er kanskje av eksepsjonell høy karakter i norsk sammenheng, og spesielt fra en såpass ung musikalsk kunstner, også en ordkunstner. Når det gjelder det neste, så skal vi komme litt tilbake til Sondre Lerche, for han har hatt flere ting for i år. Men han avsluttet trilogien sin med Patience, og det er spennende. Knalltekster, det er et elektronisk lydbilde som er interessant, og jeg tror han ikke bare har appellert til eksisterende fans, men også fått seg noen nye venner, fordi han har vært også så energisk til stede med mini- og mikrokonserter i 2020. Så kommer vi til Dagsavisen. Der har de en årlig kåring, hvor i år er det 54 norske musikkjournalister som har blitt med på å kåre toppalbumene. Vi skal bare trekke fram akkurat her ett album, Terje, og det er Phoebe Bridges' Punisher. Har du vært igjennom den? Det har jeg vært igjennom. Jeg synes det er et veldig fint album, men det er veldig tidstypisk for året som gikk. Det var veldig mange kvinnelige artister som lagde fine album. Kanskje ikke den jeg ville hatt på topp, men jeg ser jo at kritikerne stort sett er unisont enige om at dette her er noe av det beste som kom i fjor. Ja, og det er jo California, det samme som Fiona Apple, hvor hun har base. Nå snakker vi om en kvinne som er 26 år gammel,
Så livsperspektivene er litt annerledes, men det er sterke tekster, og det her er jo folk rock med visse alternativ og indie-trekk, så det står etter, og det er intenst, og jeg tror at det er et album som også som Fiona Apple vokser, og at i tillegg at det er igjen videre en opptakt for en kvinne vi kommer til å høre mye, mye mer fra. Når det gjelder Erik Valbrok, en god venn av vinylklubben i Larvik, så er det en skive som står ut, og som han har på toppen, det er Bob Dylan. Rough and Rowdy Ways. Han skal prate om det, men vi er vel ganske enige. Vi synes det var en veldig god Dylan-plate. Ja. Det blir spennende å høre med de som har et veldig nært forhold til Dylan, om de vil sette den helt der oppe blant hans største. Ja, det er interessant å glemme til å høre med hva Erik har å si. Mm. Nå er jo Dylan da inni sitt 80. År, fyller 80 i år, og det er en mann som har levert uansett på et eksepsjonelt nivå. Så er det jo en tristesse vi må ta opp. Q Magazine eksisterer ikke lenger. Og midten av året så forsvant Q, så vi ville jo gjerne hatt de med i vår oppsummering, så det er tårer har blitt felt. Andre trekker bare på skuldrene, men jeg mener de har vært viktige i 35 år for den europeiske, i hvert fall, musikkbransjen. Men så kommer vi til en av de som da ikke har sluttet, og det er Uncut. Og de gjør sin 75 albumliste. Så dypt skal ikke vi gå inn, men du kan jo bare se på toppen at det er Bob Dylan som... Ja, og så kommer Fleet Foxes. Det er jo et album som vi satt veldig stor pris på. Ja, og jeg gleder meg til å si noe mer om det etter hvert, for det er jo for meg folkmusikk som er på et eksepsjonelt nivå. Og som man ser nedover lista, noen allerede gjenganger av det vi har pratet om, men ja, det har vi vel på sjetteplass som et eksempel, Waxahachie, altså med St. Cloud. Et album som jeg tror kommer til å, eller mange kommer til å trives med, hvis de gir det en sjanse innenfor americana, folk og indie-sjangeren. Mm. Men så kommer det jo på 7. Terje, Bill Callahan. Hva sier vi der? Ja, vi fortsatt også på americana-sjangeren. Ja. Jeg synes det er litt kjedelig. Det appellerer ikke helt til meg. Nei, jeg følger deg på det. Det er veldig godt håndverk. Jeg kjenner folk som sier at det her er årets skive for dem, og full respekt for det. Men det er ikke den som knaller til i min sfære. Da er jeg mer begeistret for neste plass, Jarvis. Så gammel britpopper fra Pulp, Jarvis Cocker. Synes jeg har levert et veldig godt album. Ja, jeg er helt enig. Allerede fra første låt så setter han noe, hva skal jeg si, Coen-esk, mørkt og tungt, men også veldig, veldig, veldig brittisk. Og så er vi på Shirley Collins, da er vi også tilbake til folk, litt lenger tilbake i tid. Ja, der er vi liksom en av de toppene fra 60-tallet, eller som var med å drive det miljøet i Storbritannia. Og så har vi en ny kvinne som ga en sterk plate, Laura Marling. En artist som ligger mitt hjerte ganske nær. Jeg foretrekker vel kanskje den I Speak Because I Am, som kom vel for 12, 13, 14 år siden kanskje? Ja, nei, hun har levert veldig, veldig flotte album før, og det her er jo fint. Kanskje veldig korona-preget på forskjellig vis, men det er jo gode grunner til at hun dukker så høyt opp. Mojo, som er det neste. Der så er det Dylan igjen på topp, og så andreplass Fiona Apple, Fetch the Bolt Cutters, og så på tredjeplass et band som vi trives med, sett til på øya, Fountains DC, A Hero's Death. Hva tenker du der, Terje? Ja, dette er jo fort en fart, som vi liker. Det er altså, jeg må si at det var en frisk konsert, og det er en energi og en drive i det de gjør, samtidig som det er et interessant tekstunivers som er vel verdt å lytte til. Så ser jeg når vi kommer ned på plass 8, så har vi Run the Jewels. Listen i år er ikke så veldig preget av hiphop som de pleier å være. Nei. Nå er ikke det kanskje min favorittsjanger. Jeg hadde vel sist gang jeg var over av begeistring, var vel Kendrick Lamar skive. Men dette er jo en morsom skive som jeg liker, som kan spille i bilen og dra på litt på høyttalerne. Ja, det er jo godt produsert. Det er
bredt spekter av altså innenfor for sjangeren, så jeg helt med på den. Jeg skal bare så vidt tilbake til sjetteplass. Corner Shop, ja. England is a Garden, og grunnen til det at det karer som har vært med i mange år, og så leverte de noen knallskiver på starten av sin karriere, og nå kanskje så, om de ikke topper det, så er det nær ved å gjøre det ved den skiva her. En utrolig essens av hva de står for, og jeg synes den er veldig anbefalesverdig. Ja, så har vi fått inn helt på tiende der, The Flaming Lips. Mm. Det er jo folk som har holdt det gående i veldig mange år. Band som har gjort veldig mye forskjellig. Jeg vil si at dette her er et veldig bra The Flaming Lips band, som er album som jeg liker godt. Ja. Nei, jeg føler deg veldig, veldig på den, men vi må jo bare innom Pitchfork, fordi at det der er det veldig mange gode synes jeg, perspektiver på ny musikk, og der er det Fiona Apple som er på toppen, og så kommer vi på tredjeplass til Moses Sumney, Grab, som er et album som også er mørkt. Det har mange interessante fasetter, fordi at det er både alt fra jazz og til alternativt som er innenfor spektret, men det er bare en stemmebruk, det er et tekstunivers, og det er en leveranse i produksjonen som er besnærende. Så kommer vi da igjen på den lista. Femteplass, Perfume Genius. Så man kan se med de albumene vi har vært gjennom her, så er kritikerne ganske samstemte. Men så kommer vi til Rolling Stone. Og der er førsteplassen en som ikke har kommet opp på de andre listene i det hele tatt, og det er Taylor Swift. Folklore. Ja, hun er jo også en dame som har gjort seg veldig bemerket i 2020, og hun vil nok kanskje trone på toppen av min liste. Hun slapp jo hele to album, og har jo bare fortsatt siden å gi ut nye versjoner av disse albumene. Har en flotte duett, blant annet med Bon Iver. Ja, veldig fint på begge platene faktisk. Ja, og synes det faktisk, det vil nok stå høyt. Ja. Og så har vi da på tredjeplass, som kanskje ikke er der hvor vi tenker at det vi har vårt fokus, og det er Bad Bunny, som endte opp å bli den mest streamete artist i verden, altså på Spotify, i 2020. Så er mulig å forstå hvorfor det skjer. En type fra Puerto Rico som da har fått med seg hele Amerika, og store deler av resten av verden, men på femteplass der, Dua Lipa. Ja, vel heller ikke et album hvor vi er helt i målgruppa, Trond. Det er et album vi vil lage mer for dansegulv og tenåringsrommet. Fungerer som treningsliste, kanskje. Jeg holder meg stort sett til yoga, da fungerer det dårlig. Men det er jo et gjennomarbeid, og det er jo, man kan høre at det er en god produksjon, og det... Ja, nei, men jeg følger deg på det, og jeg har jo opplevd henne i Norge med, altså jeg er ikke på konsert, men har kjørt henne med artistkjøring, og er jo en person som demands attention, og det er en presence med den personen, så jeg forstår godt at det hun har appell til veldig mange. Men når vi går videre herfra, så må vi innom de som aggregerer lister og sørge for å sette sammen da totalbildet, og Metacritic er en av de. De har jo da Fiona Apple på toppen, Fetch the Bolt Cutters med 98 poeng, som betyr 98 av 100, og det betyr jo at det kritikerne er ekstremt samstemte og gitt full score stort sett på den utgivelsen. Ja, altså det eneste som dukker opp der, som ikke har vært på de foregående listene, er jo Salt, ja. Som også er et band som ga ut to plater i året som gikk. Et band som ingen helt vet egentlig hvem som står bak, og det er vel et band som jeg føler vi skal komme litt mer tilbake til. Det skal vi definitivt gjøre, men vi tar og runder av med Any Decent Music, som også aggregerer da fra kritikerne. Phoebe Bridges på toppen, Fiona Apple, Run the Jewel, Dua Lipa og Perfume Genius på da femteplass. Så mye samstemmighet, men det er det noen gode grunner til.
Hanna, utrolig fint å ha med deg her i dag. Du går på Thor Heyerdahl videregående, og så du en hihuga gitarrist. Hva det, hvilken gitar det nå som det du trives best med eller bruker mest? Det må vel være min kjære Stratocaster. Oi, ja! Klassisk. Og den brukes den daglig. Hvor ofte du på gitaren? Det jo daglig da. Helt må jo være det. Ja. Ja. Så ofte jeg kan. Ja, det så flott å høre. Så jeg fikk veldig lyst til å ha med deg for å høre hva du synes har vært fint å ta med seg av musikk fra 2020. Så hva har du bitt deg merke i? Ja, det jeg har mest merke i må vel være albumet til The Amazing Kappaband, som heter Ideology. Ja. Det synes jeg kjempebra. Altså, det nye til Bob Dylan og AC/DC. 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 Ai, så flott. Hva med AC/DC? Hva det som står ut med den utgivelsen, eller hva det den gir deg? Nei, altså for det første så det jo grunnen til at jeg begynte å spille gitar. Mm. Så jeg trodde aldri de kom til å gi ut ny musikk, og det var veldig spesielt. Det låter som står ut noe spesielt for deg, eller? Må vel kanskje være, ikke sånn kjempemye, men det noen som gir ferten, så det liksom Demon Fire da, for eksempel. Ja, ok. Ja, jeg er veldig med på det altså, veldig med på det. Det sånn at når du har hørt på den, at du kan dra fram gitaren og riffe videre selv på... Ja, det jo det da. Ja, det jo det, det sånn det er. Ja. Så det kunne ikke vært bedre å ha det og som inspirasjon for videre å trekke fram gitaren? Selvfølgelig. Ja, det godt å høre. Det godt å høre. Men Dylan, jeg er spent på å høre hva du satte pris på med Dylan. Jeg har egentlig aldri hatt sånn nærme forhold til Dylan, men det en som står meg veldig kjær nær, som likte det albumet godt, og da begynte jeg også å høre på det. Og så har det... Hva gir det deg? Det gir meg en god og varm følelse, og det noen av de litt råere låtene hans også, som jeg hadde ikke sett på Dylan sånn før da. Mm. Og det var kult da, å få et litt nytt inntrykk av han også. Vet du hva? Jeg ble veldig glad for å høre det, og jeg synes du trekker fra noen utrolig fine utgivelser, så det der hører du som et godt musikkår. Så ja. Tusen takk for at du var med oss. Tusen takk. Hvordan var 2020 for dere her i butikken? En berg-og-dalbane, ja. Mildt sagt. Vi hadde ekstremt bra januar-februar, skikkelig dårlig mars, april, mai. Kjempebra sommer når alle skulle på norgesferier. Ja. Ganske grei høst, katastrofal november. Mm. Helt streit desember, men ikke noe julehandel. Nei. Ja. Nei. Men alt i alt et veldig sånn variert år, da. Så, men var folk, hva skal jeg si, opptatt av altså musikk på samme måten, eller var det, var det på en annet vis? Så når det først var folk i butikken, så var de der som de vanligvis var? Ja, veldig mange, for jeg følte et sånn litt ekstra ansvar også. Ja. Fordi de skjønte jo at hvis ikke vi bruker butikken, så står butikken i fare. Ja. Og folk hadde mer tid til å høre på musikk, mer tid til å rydde samlingene sine, mer tid til å høre på musikk, så da ble det mer salg. Det tok folk seg litt bedre tid når de først var her. Men var det, altså, det var jo perioder hvor Norge var nedstengt. Skjedde noe da med det her med at folk gikk gjennom hjemmene sine og samlingene? Fikk dere inn noe spesielt da, eller så dere noe endring da? På vårparten fikk vi noen skikkelig fine samlinger, ganske store, og der var jo nesten alle her permittert, så plutselig det bare stående rader med esker som bare jeg sto her alene og så bare de kassene, hevende vokse, og bare jeg får bare prøve å ta det jeg rekker, og så var jo hyllene fulle, fordi det var jo lite kunder, og... Men det kom mye inn på vårparten, altså. Var det mye fint? Eller var det like variert som alltid? Nei, vi hadde et par ordentlig fine samlinger. Mm. Det er klart det er variasjoner i alle samlinger. Det er jo mye,
litt mindre kurant å være, eller drit, som noen andre kanskje vil kalle det. Men det var mye fint, altså. Ja, men var det noen utgivelser eller noen enkelt LP'er som dere kan huske som virkelig dere tenker at wow, her har vi en sjeldenhet? Var det noe sånn i fjor? Ja, så at jo Beatles har det snart norske. Den kom igjen. Så den gikk jo samme dagen vi fikk den, ja. Så den kom inn spant ut. Ja, så det er fortsatt den muligheten at det kommer inn ting helt sånn ut av det blå, som så folk er bare å følge med, ja. På folk. Ja, ja. Og her om dagen kom jo den første Ebba Grøn-singeren igjen. Nei, gjorde du det? Den ble også solgt liksom umiddelbart. Men det gjør vi den jo aldri. Nei. Nei, jeg gikk jo i løpet av første time. Ja. Ja. Så, men hvordan ser dere nå på 2021? Er det mulig å liksom danne seg et bilde av det, eller er det den der følelsen at det blir like opp og ned som året som gikk? Jeg er redd det nesten blir litt mer ned. Ja. For vi begynte så bra i fjor, så vi hadde litt å gå på når de dårlige månedene kom. Ja. Nå føler jeg at nå har vi startet dårlig. Ja. Litt trått, så... Med mindre det skjer et eller annet med vaksinering og folk begynner å få lov å jobbe på jobbene sine igjen og komme seg litt i byen, så jeg tror jeg det kommer til å være rolig. Ja. Men da er det egentlig at vi bør oppfordre folk til å... Så de bør jo alltid vinne hodet, må jo kjenne sin besøkelsestid uansett, men kanskje de bør gjøre det litt ekstra nå? Ja, egentlig. Ja. Og så her i den butikken her, så er det ikke noe problem å holde noe avstand. Nei. Vi har jo masse plass, så det er jo aldri noe trengsel, aldri noen som går opp på noen, så jeg vil bli overrasket hvis noen klarer å bli smittet av noen ting her. Ja. Så har jeg et spørsmål som jeg ikke kommer unna, det er at det er jo mange som forbinder en sånn verden sånn her med High Fidelity. Enten Nick Hornby-film, eller John Cusack, eller da den nye serien. Er det mulig å kjenne seg igjen i det, eller hvordan føler dere det? Ja. Ja, altså, det er jo... Er det lov å si at det er mye rar? Nei, men vi er jo en spesiell rase, hele gjengen, altså, kundene våre, og vi også, vi er jo litt nerds. Ja. Jeg kjenner meg ikke igjen i den der ovenfra-nedholdningen som de som jobber i plattbutikk på High Fidelity har. Heller tvert imot. Ja, vi er, jeg omfavner jo alle sjangere like bredt. Jeg synes det er kanskje ikke like, men jeg synes det er stas å gå og pusle med dansepennavdelingen. Ja. Fordi jeg vet at når den personen som samler dansepenn kommer, så blir de så glad. Det er det som er hele greia med å jobbe i plattbutikk. Det er å komplettere og fylle på og gjøre alle sjangerne fine. Sånn at når de kommer, så er det oi. Men Anette, hvor lenge har du vært med? Siden 2000. Siden 2000? Ja, så det blir 21 år jo. Ja. Er det her så kort å være i livet ditt? Ja, det er det. Ja. Og jeg er kjempeheldig. Jeg tenker nesten på hver eneste dag når jeg står opp og går på jobb, at jeg er så heldig som kan gå hit og jobbe med det jeg elsker å drive med. Og Jonny pleier jo å måtte si til meg, Anette, nå er klokka snart, nå må du gå hjem, fordi jeg ikke... Jeg må rekke tål, jeg glemmer at jeg skal gå hjem. Men vi kan hvertfall si en ting fra Larvik Vinyl Club, at så fort det er innenfor, så kommer vi på ekskursjon og tar med oss en god bunke, ordentlig vinylhur. Det skal vi gjøre. Det setter pris på. Det er bra. Tusen takk for at dere tok tiden til å gi oss litt perspektiver på tiden for dere. Tusen takk. Vi har nå sett litt på hva toneangivende tidsskrifter har rangert som sine favoritter i året som gikk. Nå er ikke det nødvendigvis kanskje korresponderende med hva vi har lyttet på, Trond. Definitivt ikke, for jeg tror det er både samsvar, og så er vi et helt annet sted. Men her skal jeg trekke fram noe som vi er samstemte på, i hvert fall vi, Terje, og det er det her med Taylor Swift. Fordi en 31-åring fra Nashville opprinnelig, som nå har beveget seg gjennom countrylandskapet, og endt opp med to folkalbum i løpet av 6 måneder, og det ene Folklore og det andre Evermore. Og vi var innom det her at Bon Iver har gjort en låt på begge, som er et spesielt stempel, og jeg vil si kvalitetsstempel. Den andre tingen er at det er Dresner, Aaron Dresner,
fra The National som har vært med på å produsere og være med og skrive ting og få dra det her sammen. Og det har vært et veldig fruktbart samarbeid. Så jeg tenker at det er noe som jeg gjerne løfter fram, og det her kommer til å bli spilt mye, og jeg tror det står solid igjen etter det året her. Og så har vi da et annet album, Terje, som jeg må trekke fram, og da går det videre i folk-sjangeren. Og det er da et band, altså Fleet Foxes, og det bandet det definitivt har preget folkscenen i på 2000-tallet. Men egentlig så er det jo en person, og bandet har ikke gitt ut mange utgivelser. 2017 var den foregående, men her leveres det et praktverk av et folkalbum med som er fengende, det er livlig, og det er flotte tekster, og det er et verk som jeg tror blir også stående i noen år. Dette er en kombinasjon av musikk fra Østkysten. Bandet kommer opprinnelig fra Seattle. Men det her er mye av det her er gjort i The Catskills, altså Upstate New York, så det er en mix mellom øst og vest. Ja, jeg er helt enig med deg, Trond. Jeg synes også det er et veldig flott album. Spørsmålet, har du sett filmen? Du vet nei. Det at det faktisk så ga det ut parallelt med albumet en film, hvor de har da laget en film som følger hele albumet med en nydelig fotografering av natur og sånne ting, veldig meditativt. Hvis ikke du har sjekket ut det, så anbefaler jeg det. Da skal jeg sjekke ut det mer, for jeg har sett videoer, men jeg har ikke sett hele utgivelsen. Det var veldig bra at du tipset meg om det. Det skal jeg definitivt gjøre. Men vi går på de neste albumene, så går vi østover, og vi ender opp i Great Britain, og det er to album som jeg liker å trekke fram, fordi at det hvis du tar Doves, så kom en flott utgivelse, og Biffy Clyro, så er det to band som har en puls, og det er jo en kombinasjon av britpop og alt rock, vil jeg si, men det er en puls, og det er noe majestetisk over noe de gjør, og så er det en urgency i driven for begge to på hver sin måte. Men de to vil jeg gjerne trekke fram fordi at det brittiske uttrykket noen ganger drukner litt, forsvinner litt, men her synes jeg begge de er på et godt spor. Og så, Terje, så er det din tur til å kanskje si litt om Matt Berninger, altså mannen fra The National. Du har jo hektet deg litt opp i den platta her. Ja, Trond. Dette er en plate jeg har hørt ganske mye på. Det er jo en typisk korona-innspilling, vil jeg si, som er ganske målstemt. Det er jo litt hvordan man hører på musikk. Ja. Jeg hører veldig mye musikk når jeg er ferdig med arbeidsuka på fredagen, hvor jeg driver og kokulerer og sånn, ja. Og det har jo vært et korona-år. Og liket med veldig mange andre som har alt for mye tid hjemme, så har jeg havnet litt på gourmetkjøret, og da passer jo den type musikk veldig godt. Han har jo en veldig smooth baritonstemme. Han har med seg Gillian Dorsey, som er litt sånn kul for meg, som er litt hardcore Bowie-fan. En annen frontman som jeg har hørt en del på fra et band jeg liker, som er et neopsykedelisk band, The Black Angels, som står forrest her, som er Alex Maas, en toneangivende artist fra Austin, Texas, som jeg også synes har gjort en veldig bra skive. Du hører disse her, det er folk, men du hører den her litt sånn undertonen av de psykedeliske sakene, og den er velprodusert. Den er ikke en sånn gjennomarbeidet knallskive, men den har sine høydepunkter. Den jeg synes det er veldig greit å ta videre en annen skive som jeg har lignet fremme her, som skal videre fra den sjangeren, og kanskje det kan jo spilles når du driver og kokulerer, men den trenger kanskje litt mer lytting, og det er Suffin Stevens, og det er The Ascension. Det er jo som han, at han lager solide verk. Dette er jo oppe i 80 minutter. Og en av de sentrale låtene er egentlig den låta som er helt til sist. Da. Det er jo en dobbelskive, og America, og der er den jo nesten oppe i 13 minutter på den låta. Men det er jo en mann som har levert mesterverk, altså Carrion Lowell i 2015,
og en mann som vi har hatt med oss hele 2000-tallet og leverer i sin, hva skal jeg kalle det, neofolk og eksperimentelle verden, unike skiver. Og, så det her er et litt krevende verk, men det er veldig, veldig givende, synes jeg. Og så når det går til, til litt videre, så er det kanskje noe du har hørt på ganske inngående? Ja, Porridge Radio er jo en skive som traff meg litt. Det er jo britisk indie. Det er vel andre albumet, tror jeg, til ja, det bandet. Og det minner veldig mye sånn om type Peter Harvey. Jeg har litt den energien. En skive jeg vil trykke til mitt hjerte i år som gikk. Og så er det da, jeg liker jo å trekke fram britter som gjør spennende ting, altså Damon Albarn. Han er en kar som vi digger, og han har jo vært ute med noe i igjen. Ja, ja, vi har jo den skiva hans her. Dette her, ja, hva skal vi kalle det? Er det tegneserieband, sier jeg noen som, eller virtuelt band, er vel noen som kaller det? Det har jo blitt veldig, vi har jo snakket tidligere om duetter i forbindelse med Taylor Swift blant annet og sånn. Og vi ser jo veldig mye av det at det har vært mye duetter i året som har gått. Og det er vel kanskje, jeg vet ikke om det er noe sånn markedsføringsting også, at man blitt flinkere til å løfte hverandre frem. Ja. Men dette her er jo bare basert på masse artister som, og det er jo mange av våre favoritter her. Ja. Og de har gjort en del av låtene ved at det er, Damon Albarn har utfordret eller spurt av folk som han digger. Kunne tenkt deg å bli med på en låt, og så er det veldig mange som har sagt ja. Og så har det faktisk blitt veldig fine, gjennomarbeidede ting som har kommet ut av det. Ja, en god skive. Og så er det en som vi var innom tidligere, og Salt synes vi også fortjener å bli trukket fram. Skal vi se, den har vi stående her. Også et band som klarte å produsere to skiver, og som tidligere nevnt, så er dette her, ingen vet helt hvem som står bak bandet, men det er jo et musikkkollektiv. Tar veldig tidsånden, synes jeg. Det er tekster som, som treffer... Black Lives Matter. Ja, det treffer veldig der. Og den er, jeg vet ikke, vanskelig å karakterisere, det er R&B, det er disco, funk, soul, synes dette, og så er det litt gøy for oss som er litt sånn der brett ut, for det er jo Gatefold, og de legger litt sånn energi i vinylen sin, og det er trykt opp i veldig få eksemplarer, og det gjør jo det at den allerede etter, par dager etter slipp, så koster den ganske mye på Discord, så... Men det, var, men det er ikke sant, en av de to de kom med, for de kom jo med to i løpet av 2020. Så, ja, men den platen der, den sitter pris på at det du trekker fram. Men når vi går steget videre fra det, så tenker jeg at det, vi går litt over kanskje også ta opp norske utgivelser. Men det er en som på tampen her, og jeg ser det står ei skive her, som jeg synes du kanskje burde ta oss og trekke fram. Ja, Daniel Romano. Han har jo gitt en del skiver. Kanadier. Vet ikke om dette her da, kanskje arvedageren til Neil Young. Det er vel å ta veldig hardt i. Ja, litt hardt i. Ja, men det er en skive som jeg synes i hvert fall den begynner veldig bra. Har kanskje litt duppet litt i midt på, men tar seg veldig bra opp igjen. En skive jeg har hørt mye på som... ja, som jeg tror jeg kommer til å finne fram i årene fremover. Men da går vi over faktisk, Terje, på det, det norske. Og en kvinne som har vært med i mange år, altså er 2000-tallet har vært hennes, hennes periode, og Anne Brun synes jeg må trekke fram. Her er det jo to utgivelser som bare også kom med bare... I likhet med Taylor Swift, så har hun også da klart å produsere to glimrende album i løpet av året som har gått. En, noen karakteriserer det som den ene, den, den første, den som du holder og blir til høyre i bildet da. Den, den var da den... litt sånn upbeat tempo-plata, og så den mer roligere, den nummer 10, altså After the Great Storm, uptempo, og da How Beauty Holds the Hand of Sorrow.
den siste, som hvor begge er da helstøpte skiver på hver sin måte, er min følelse, og at det å ta det her på et eller annet tidspunkt, håper jeg, år ut på veien, det tror jeg kan bli en flott opplevelse i en kombinasjon. Ja, jeg synes begge platene står seg veldig godt, og jeg synes jo faktisk Ane Brun har vokst seg til å bli en av kanskje Norges mest betydningsfulle artister. Jeg tar og følger deg helt på den. Men det er en plate som du liker veldig godt, Trond, absolutt. Som ditt hjerte banker litt ekstra for. Ja, jeg må si den plata her, Ellen Andrea Wang, Closeness, der altså hjertet mitt smeltet fullstendig da den kom på tidlig høsten. Og hun har gjort da sitt tredje soloalbum. Hun er kjent fra mange andre konstellasjoner, og hun gjorde det her sammen med Rob Luft og Jon Felt. Rob Luft, en italiensk gitarrist, som virkelig tilfører henne noe i form av et samspill som er fenomenalt. Og bak så har du på trommer Jon Felt, svensken, som igjen bare leverer eksepsjonelt. Men sammen så har det kommet med låter. Jeg vil bare trekke fram en, og det er egentlig den første låten allerede, så er Erasmus. Og You Had Me At One Tune, Ellen Andrea Wang. Dette albumet, det blir stående, og den siste tingen jeg må si om henne er jo det her at hun er blitt artist in residence i Molde i år. Og det sier noe om når en kvinne i midten av 30-årene får den posisjonen. Vi har jo hatt besøk av henne her. Ja, vi har hatt flere konserter. Sist her faktisk inne i det rommet her i Blåboks, som ble en, jeg vil kalle det nesten en legendarisk konsert. Det var bare en tilstedeværelse og en leveranse som folk ble nesten satt ut av. Så jeg vil jo gå videre fra den skiva her til en kvinne som i alder er nok cirka det dobbelte, ikke gitt ut en hel utgivelse på en del år. Men Åse Kleveland kommer og leverer en av de flottere norske utgivelsene i 2020. Og den heter På frihjul, og det var med et band som heter The Salmon Smokers. Og det var et band som løftet musikken. Hun gjorde både nyinnspillinger av egne låter, tidligere låter, og fikk låter blant annet å gjøre en Dylan-cover etter mye om og men. Men hun viser at hun har en stemme og en tilstedeværelse og en måte å håndtere tidligere og nytt materiale som er eksepsjonelt. Og hun er bare en institusjon i Norge på mange forskjellige plan. Så jeg må si at det var kanskje en av de største overraskelsene på den norske scenen, og i tillegg en av de utgivelsene som jeg også tar meg videre og setter enormt pris på. Og jeg tror at vi er så heldige her på Bølgen at det Åse Kleveland kommer hit på våren i en bestemt sammenheng, og det er noe som jeg skal være dypt involvert i. Så er det en skive som da kom ganske tidlig på året i fjor, som jeg også setter veldig pris på. Det er jo Kvelertak. Vi skal til Rolandssida, og de leverer jo et helstøpt album igjen. Og så er det kanskje en sjanger som det er litt delte meninger om. Jeg synes den er bare helt rå og heftig. Det er jo et norsk growler-univers når det gjelder framføring av tekster, men her så dukker det opp på en av de første låtene på skiva, en med Troy Sanders, altså den første engelske teksten som har blitt framført, og det funket nå så det sto etter det også i mine øyne og i ører. Så en skive som jeg gir full honnør til. Og de har jo virkelig klart dette med ny vokalist og sånn. Og ja, absolutt. Jeg synes de har kommet seg videre på en måte som, altså med respekt, det må jeg si. Og noen andre karer som da det er respekt knyttet til, det er jo, først er det da Ole Paus, som da sammen med Motorpsycho og Kara, leverer et album så nær, som står som en påle, og jeg synes at det er forfriskende å høre Ole Paus i en sånn setting.
Og jeg synes det var en kombinasjon som var helt unik og forfriskende for meg. Ja, litt uvant, og jeg hadde ikke sett den komme at forfriskende Ole Paus skulle komme I samme ja. Åndedrag. Ja, ja nei, det kanskje litt spesielt å si, men jeg tenker at dette her også en solid utgivelse som står I mange år etter det her. Men Motorcycle kom jo også med en ny skive. De gjorde jo det, og der var tror jeg, folk helt forbløffet, fordi at... The All Is One en skive som den rager over det meste av det som gitt ut I fjor I den norske sfæren. Og så igjen så det selvfølgelig gjenkjennelig, men det så substans I det de gjør, og helhetlig, og en, hva skal jeg si, det noen låtkonstruksjoner som igjen viser at det de fortsetter å levere gang på gang og med, hva skal jeg si, et fortettet tidsperiode, for det her mange minutter, og det kommer fort etter at det de har gjort flere store, kallede verk. Og så det et flott cover. Det Gullvåg? Jeg lurer på det. Ja, der har jeg faktisk ikke... Det ikke klar over vi det. Vi får sjekke det, men det gir jo definitivt følelsen av det. Det gir det. Da har vi kommet til en lokal artist som har noen utgivelser bak seg, og som vi setter veldig pris på. Han heter Christian Kaupang, og hans utgivelse I 2020, som også kom på vinyl, I morgen kjører du forbi. Som ser sånn ut. Her det Christian som står bak både fotografi, design og layout og det hele. Og det mannen som da står for tekstene og står for musikken, selvfølgelig med noen han har med seg, men han en mann som gjør veldig mye selv. Det viktige at han en stemme som ferdig med å nå ut til ganske mange. Først så var han ganske lokal, nå har han blitt nasjonal. Og han oppe på listene hos en del kritikere som en av de beste utgivelsene I fjoråret. Et uttrykk som det både kombinasjon av stillferdig, sart, ettertenksom. Han reflekterer mye over ting som har skjedd sikkert I livet hans, og som vi kan relatere oss til, mange av oss. Og det her en utgivelse som jeg tror også for mange vil vokse med tiden. Så Terje, vi har jo hatt en opplevelse av Christian I sammenhengen med Vinylklubben, som har vært opplevelse som mange av klubbens medlemmer har satt veldig, veldig, veldig pris på. Så hjertet vårt banker for Christian. Ja, han føyer seg jo litt inn I en trend som har vært I året som har vært, hvor det ting veldig nært, det litt sosialrealistisk. Jeg har et album som kom helt på slutten av året, som har truffet meg ganske godt, og det Jørund Vårlandsmyr og Menigheten. Enda mer hjerte og smerte. Passer perfekt I koronatida. Jeg synes dette et godt gjennomarbeidet album med veldig mange fine tekster. Men skal vi runde av den norske seksjonen vår, så har jeg lyst til å trekke fram et band jeg har hørt mye på I året som har gått. Og det Tøyen Holding. Nå vi I hiphopland, friskt og fint, har med seg masse gjestartister. Chirac fra Karpe, Lars Vevlar. Et band som jeg håper jeg får oppleve på øya til sommeren. Ja, hvis det blir festival. Ja, men vi krysser fingrene for det vi gjør det, altså. Men nå skal ikke bare vi, Trond, sitte her og med noe musikk. Vi har jo snakket med mange andre som har kanskje helt andre preferanser enn oss. Hva var det som fikk deg I år til å for 2020 å sette Bob Dylan på toppen? Altså, det jo helt åpenbart fordi det en fryktelig god plate, Rough and Rowdy Ways. Mm. Enkelte vil jo si at det kommer en ny plate med Bob Dylan og med egne låter I seg selv kvalifiserer til årets utgivelse, sånn helt uavhengig av om det bra eller ikke. Ja.
Og det nesten som man kan være enig i det, men dette virkelig en god plate. Ja. Det fantastisk låtmateriale over hele linja, altså fra start til mål. Det hagler med spennende referanser både i tekstene og i musikken. Mm-hmm. Og han, altså for å holde litt i det, altså han det var jo en vei han begynte litt på allerede i 2001 med ja. Love and Theft albumet, ikke mm-hmm. sant, hvor han i vest kals til sin oppvekst og alt det han spilte i radioprogrammene sine også, ja. Så han trakk veksler på det og inkorporerte ting i musikken. Og det har han jo fortsatt med. Ja. Og han gjør det til de grader også denne gangen, etter at da har tatt sin 8 år lange pause fra ja. Faget og heller konsentrert seg om crooning. Ja. Så kom han tilbake og gjorde dette kanskje like sterkt som på min liksom, 2000-talls Dylan-favoritt, som Northern Dimes. Ja. Jeg føler deg veldig, så... veldig på den sammenligningen der, og så synes jeg at det er jo litt vanskelig å vite når de sporene her faktisk har blitt til. Men ja, har du tenkt litt noe på det, eller? Jeg har tenkt på det, men jeg har egentlig ikke konkludert med noe. Nei. Jeg tipper at mesteparten er litt sånn odds and ends, som han ja. Har funnet frem og finpusset, og så vil jeg jo nesten anta at han har skrevet x antall nye låter også, at ikke alt er arkivstoff, ja. Men at Nei. Noe er helt nytt, men aner jeg jo ikke. Nei. Det er bare min følelse. Nei, jeg så en av de siste intervjuene med Joni Mitchell, som hva skal jeg si, før hun ble syk, og hvor hun har referert til at det, hun mente at det Bob hadde en boks som han kunne alltid hente ut av. Men jeg har jo følelse av at det er også noe med tidsånden i seg selv, altså noe som er en eller annen form for kommentar på hva Amerika har stått i også. I det senere, så på en eller annen måte så må han vært altså, regissert det her sammen som en helhet, pluss at det her og hvordan han går inn og gjør Murder Most Foul som et eksempel, ja. Så ja. Har jeg følelse at den virker fri, en forholdsvis ny hva skal jeg si, lyrisk foretelse da, det er min opplevelse så. Mm, ja. Men er det igjen, altså jeg aner ikke, så, men den Murder Most Foul er jo en storslagen komposisjon på absolutt alle måter, ikke sant? Og den nærmest stream of consciousness-aktige ja. Avleveringen, ja. Den fungerer så utrolig godt. Og jeg er litt enig med det at den kan virke litt sånn samtidig, at det er ganske lett å oppfatte den som kontemporær, selv om ja. Han hele veien er tilbakeskuende, så det er noe med den flyten hans ja. i avleveringen her, som det sier meg at han er veldig på hugget, at han ja. Er veldig til stede her og nå. Ja, og så tenker jeg det er, jeg vet ikke om han bryr seg sikkert ikke om det, men det at han da runder år som han gjør nå snart, så er det akkurat som han det på en måte har bare vist igjen at det han har noe i seg som utrolig få personer, uansett hvilken kunstform som du leverer i, eller sjanger du leverer i, så jeg vet ikke hva du synes når jeg sier det her, men jeg har en følelse av at det er en bekreftelse på hans Nobelpris i litteratur, at det på sett og vis at det viser at det var som ikke bare var bodd i han, det her er han i stand til å levere, og bare som en bekreftelse uten å si noe selv rundt det da. Ja. Ja, det tror jeg du kan ha helt rett i. Han har jo ikke kommentert egentlig noe som helst rundt dette.
Og det totally in character fra ja. Hans side, synes jeg. Men det like mye in character. Og ja, bare, jeg får lage en ny plate. Så får de bare se. Får de bare se. Og, ja, og da jo dette her et, det ganske overlegent. Ja. Og det jo ikke bare, det jo ikke bare Møller Most Foul, ikke sant? Det jo... Og da altså, bare det å starte med... Ja, og bare det å starte med Walt Whitman, I Contain Multitudes referanse ja. Og sånne ting, så ja. Det der jeg føler han drar det litterært sammen på et veldig, veldig høyt plan da. Ja, ja ikke sant? Og False Prophet også. Ja, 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 ja. Ja. Ikke sant? Og ja, nei, flott plate, himmel og hav. Ja, men da det så godt å, det så godt å høre det du sier, fordi da det mange i klubben som bare sitter og applauderer, vet jeg, for den her har gjort livet for mange vinylsjeler i Larvik, vet jeg, det vet jeg. Ja, det godt å høre. Nå skal jeg snakke litt om hva jeg har hørt på og oppdaget i 2020. Også de fleste av de albumene jeg snakker om her er utgitt i 2020. Og 2020 var jo et veldig spesielt år. Så jeg har valgt å fokusere på hvordan det har uttrykt seg i musikk. Den pandemisituasjonen, den lever vi i. Vi lever i den historien, og det kommer til å prege oss. Og det har også... preget flere utgivelser på forskjellige grunner, på forskjellige måter i 2020. Og jeg synes det er litt gøy da, å samle litt på de som er relatert til det. Den første jeg skal vise dere er jeg ikke sikker med å ha gitt ut i 2020, men det er da område 51 av Frode Grytten og Morten Kvenli, som da... refererer seg til område 51 i USA, det hemmelige området til forsvaret i Nevada-ørkenen. Og er litt sånn dystopisk med kampen mot hemmelige kriger, og det er nesten så vi blir tatt tilbake til tidlig 70-tallet og kampen mot Vietnamkrigen. Det er bare at fienden ser helt annerledes ut nå. Veldig bra musikk. Den også, han har også gitt ut en diktsamling i forbindelse med dette albumet, hvor mange av tekstene jo er. Men det skal Trond snakke om litt senere. Grunnen til at jeg tar frem dette, det var at Vinylklubben var med på å arrangere en konsert med dette konseptet sammen med Bølgen den 6. mars 2020. Og det var den siste ordinære livekonserten jeg var på, og det var allerede da litt sånn uhyggelig stemning, som om vi ante hva som ville komme, og ble jo da forsterket av denne musikken også på en måte. Så det er sånn det er relatert til pandemien for mitt vedkommende da. Jeg kommer til å huske det. Det var det siste vi gjorde før lockdown. Så er det jo flere som har valgt å prøve å fange stemninga. Blant annet Knut Reiersrud, Ballads and Blues from the 20s, volume 1. Det er helt bevisst fra hans side å prøve å fange stemninga i 2020. Han har også varslet at han kommer til å gi ut flere. Og dette her er en sånn veldig vakker plate som nesten er litt sånn trøstemusikk, vil jeg si da. Solide musikere som alltid, så samarbeider med Knut Reiersrud på dette albumet. Blant annet den allstedsnærværende Nikolai Hengsle, David Wallumrød, Andreas By og så videre. Kjempeflott album, og veldig, veldig deilig å høre på for å senke skuldrene litt, om du skulle være litt stresset. Så var det da Kurt Wagner i Lambchop, Nashville-bandet som er nok så umulig å putte i boks. De har gitt ut ca. 20 album, tror jeg. Men dette her er et coveralbum. Og det hadde de aldri gjort før.
Og grunnen til det var at Kurt Wagner tenkte at sin situasjon er som den er, og vi ikke skal skrive og gi ut noe egenprodusert musikk, så lager jeg et coveralbum. Men da valgte de altså å gi ut et album cover som ikke er så veldig kjente, og som har blitt gjort så mange ganger før. Den mest kjente er Wilcos Lang. Den har jeg ikke brillet på meg, så nå myser jeg fælt. Men det er også Stevie Wonder, flere andre, også gamle låter som er i helt ny tapning på det albumet her. Og han har jo en veldig vakker, beroligende stemme. Og så er jo vi vinylfolk, vi faller jo lett for sånne fine covere da. Så den her er jo veldig, veldig fin. Og inni her så er det sånn innstikk som vi ikke helt skjønner hva er. Men det ligner veldig på sånne små, her er sånne små perforerte biter. Så de mer informerte av dere kan jo tenke på hva dere får assosiasjoner til da. Men det er morsomt. Og den siste jeg skal ta fram er jo da Idiot Prayer, Nick Cave. Han skriver jo mye om pandemien og hvorfor han har laget akkurat det albumet her i 2020. Som er, det kommer fra de Conversations With konsert eller rekken som han hadde. Så han har strippet sin egen musikk helt ned. Det er bare han og et piano. Inni det store Alexander Palace, heter det vel. Alexandria Palace, hvor det er tatt opp. Det er Nick Cave og piano. Veldig nedstrippet. Veldig vakkert. Lang tekst bak på coveret som forteller om konteksten det er laget i. Og inni da, så er det også flotte bilder hvor de som er rundt da også har på seg munnbind. Så det er en veldig sånn 2020-estetikk. Perfekt musikk for søndag formiddag. Ja. Det var det jeg hadde. Thea, vi er ferdige med 2020, og nå så driver vi med oppsummering, og jeg ser du har funnet fram til ei skive som antar at det du har fått med deg i året som gikk. Hva er det du har å vise fram? Dette er Molchat Doma. Det er fra Hviterussland, tror jeg. Ja. Det er veldig sånn, altså, jeg snublet litt over musikken deres på sosiale medier, og så har jeg alltid likt sånn post-punk musikk, og så synes jeg det er veldig kult at de synger på russisk. Ja. Så da har jeg hørt veldig mye på de. Hva slags stil eller sjanger vil du sette de? Nei, det er jo sånn, ja, sånn litt sånn post-punk, ja. litt sånn som Sisters of Mercy. Okay. Litt Bauhaus, ja. litt i den gata da, ja. Bare at det er på russisk, så det er liksom ny sånn. Men jeg har også sett at de har blitt brukt i en bestemt sammenheng på TikTok. Ja, det stemmer. Det var der jeg fant det. Var det der du fant det, ja. Det må du fortelle om. Ja, nei, for det er jo sånn, det har jo endt litt opp med at når man er inne hele tiden, så kryper man til kors og laster ned disse teite nye ungdomsappene da. Mm. Så bare sitter man og scroller sånn hemmingsløst. Og så er det sånn, du kan se hvilken lyd som er lagt til på hver sånn video, okay. Så du kan trykke inn på lyden. Ja. Og da kan du se hvilken sang det er. Mm. Og så jeg den lyden på ganske mange videoer, så tenkte jeg bare, den var ganske kul. Den er ikke på det albumet her da. Nei. Men den var en ganske kul sang, så da fant jeg den, og så har jeg bare hørt mer på dem etter jeg fant dem på Spotify da, for jeg bruker ikke så mye LP. Men nå nevnte du på sosiale medier, og hvis jeg ser på året som gikk og hvor du fanget musikk, eller hva er dine go-to places for å finne ting som du kunne tenke deg å høre på? Nei, altså akkurat 2020, altså det, er liksom ikke, det har ikke vært så mange nye inntrykk, så jeg har egentlig hørt mye mer på mine gamle lister, og så har jeg også funnet mye musikk på TikTok. Mm. Så det er jo sikkert fordi at man sitter inne og sånn, men jeg har egentlig bare resirkulert musikk for det meste, og så har jeg hørt mye på podcaster og
Og ja, altså. Jeg er veldig sånn, jeg har veldig sånn periode ved å høre på den type musikken, så jeg har vært innom reggaeton. Ja, du har vært der også. Ja, det er så kult. Ja, så har jeg vært innom 90-talls hiphop, og så har vi gått inn på postpunk, og så har vi gått inn på liksom litt sånn ja, litt sånn Cohen. Ja, akkurat. Og så bare går det på rundgang. Men er det, hvis du da ser på det året sett under ett, har det vært mye alright å innta i så måte? Har du funnet ting som har blitt med deg en stund, eller har det gått i alle retninger? Det har jo gått litt i alle retninger, men det har jo også gått veldig mye tilbake til Mochadoma, for eksempel, og mange av de sangene jeg har funnet på TikTok. Men da har vi et tips til alle der ute, at det kan godt være at TikTok kan være stedet for oss å check out. Sløs bort endeløse timer på TikTok, da finner du noen bra sanger. Tusen takk for at du var med oss. Ja. Takk. Hei, hei, alle i Narvik Vinylklubb. Rolig nå, det er ikke... Det er takk for sist. Larvik? Det er Larvik. Og der er alle. Hei Larvik, vinylsamlerklubb. Det er så mye vinylsamlerklubber rundt omkring i hele landet, og det blir litt... Jakob, hva med å avbryte deg? Larvik vinylklubb er ikke en platesamlerklubb, det er en musikkelskerklubb. Det er noe helt annet. Sånn som oss? Ja, det er litt sånn som oss. Musikkomtal skal bygges ut av glede, var det noen som sang. Vi har fått i oppdrag av Trond å lage et lite innslag til dere, og vi tenkte at vi skulle rett og slett bare fortelle om noen veldig bra plater som vi har her i butikken vår. Alle er vel fra i fjor, er det ikke det? Litt der omkring. Ja, litt sånn årsoppsummering, for det har vi aldri fått gjort egentlig. Ja, skal vi ta de som ble offisielt kåret i Rolling Stone Magazine til de 50 beste da, eller? Nei, nei, det er ikke det. Skal vi ta de som er litt sånn oversett, som kanskje ikke har fått den oppmerksomheten i Larvik? Det er ikke alle av de som er så oversett heller. Nei. Denne her er ikke oversett, men en av mine favorittplatter fra året som gikk, Ellen Andreas sin nydelige Closeness-platte. Den er en trio-platte der hun har med seg... Kan jeg si det? Ja, du skal få lov å si det. Rob Luft og Jon Felt. Rob Luft og Jon Felt. Denne Rob Luft, han synes jeg har veldig sans for. Det er noe som... En fantastisk gitarrist som spiller noen sånne kaskader av noen gitarløp. Litt sånn, nesten litt sånn Bjørn Klakegg og litt Pat Metheny, og han er veldig, veldig bra. Og han setter sitt distinkte preg på en platte her, som jeg synes er Ellen Andreas sin mest fullente LP så langt. Hun synger fantastisk. Det er en veldig, veldig sterk og god platte. Har du noe bra, Jakob? Ja, jeg har det. Skal vi holde oss til gitarrister her? Og James Elkington sin plate kom i fjor. Hvem er James Elkington? Spør noen av dere, mens andre av dere sier bare ja. Fordi de som har hørt den, de elsker den jo. Jeg personlig fryktelig glad i Leo Kottke, og også han... Riley Walker, som slapp en veldig flott plate for noen år siden. Dette her er en slags blanding av de. Men hvis du liker å høre sånn kassegitar, hvor det høres som om strengene er tjukkere enn hyssing, og sånn, virkelig sånn klinger flott, og er super tight og lekkert spilt, men likevel lekent. Dette er plata for deg, ass. James Elkington. Peiling. Så må vi ha en liten oppfordring da, dere som er så flinke til å booke konserter, nå må dere få The Switch til Larvik. Jeg tror ikke The Switch har vært til Larvik, de var i Tønsberg, der jeg bor, og jeg tror vi var 12 betalende eller noe sånt nå, og det stedet sluttet vel å arrangere konserter etter at Switch hadde vært der, men ikke la det skremme dere, for dette her er musikk for sånne som dere. Dette er jo helt fantastisk, en sånn litt sånn Odds and Sods-platte som er en del av en føljetong, Makajabaka-føljetongen. Dette er platta Songs from the Teenage Equator, og det her samler The Switch. Ting som de ikke har helt passet inn på platene sine, og hvorfor heter det Makka Shavaka? Jo, fordi det er både litt sånn freak-out ting som kan
tiltale en Zappa-fan, men det også veldig mye makka I dette her. Ja, veldig mye. Mer makka enn makka 3 denne platta her. Veldig, veldig bra band, som anbefaler å låne øre til. The Switch må ikke begynne med den platta her, kan begynne med Birds of Paradise. Birds of Paradise, så veldig fint. Ja. Men det en veldig rar platte, for at man skulle tro at det bare skulle bli rot, men det har blitt så samlet og poengtert og kult. Ja, dette veldig bra. Det Switch veldig bra. Ja. Få dem til Larvik, men for all del, send dem hjem igjen etterpå. Send dem hjem igjen. Vi vil ha dem i Oslo. Tilbake. Ja. Jeg jo veldig begeistret for Hilma Nikolaisens plater. Dette den andre av de. Åh, daven. Liker du sånt, sånt tett krautrock, tysk driv fra 70-tallet, og lag på lag med ting uten at det blir sånn at, at det blir masete? Dette Stereo Lab. Bandet. Ja, jeg liker Stereo Lab også, men jeg synes dette vesentlig bedre, for det bedre låter. Bedre Stereo Lab. Og hun treffer så godt, hun er flink til å formidle ting, Hilma. Dette en av de platene jeg har spilt mest I butikken, og det stadig sånn 2-3 lokale som bare stopper og I sporet kommer, hva dette for noe? For den sånn plate. Hun slipper ny plate I år også, I 2021, og den blir helt annerledes. Helt annerledes. Det knallbra. Dette her, Hilma Nikolaisen. Hilma en av de beste vi har. Ja, for talent. Her en platte som gikk litt under radaren, som jeg likte veldig godt. Det sånn 6-7 andre mennesker I Norge har kjøpt den platte her. I Sverige så ble den kåret til den... Der var det folk som hadde fått med seg at dette var bra. Per Sanussi har hittet ikke noe med å gjøre. Dette har derimot noe med Per Kørsen å gjøre. Fra band som... Dag Vag og veldig mange andre sammenhenger. Så har han på en måte tatt over dette frikebandet som heter Archimedes Badkar, som opererte på midten av 70-tallet, og var tungt inspirert av tysk eksperimentell musikk, som for eksempel Embryo. Men dette her egentlig bare en sånn deilig platte med masse fantastisk kreert musikk som dette jo nesten helt umulig å snakke om, men det bare... De spiller... De har med seg Dr. John, Bill Laswell, Peps Persson, Gryne Mollevig. På litt sånn samples og ting og tang, da. Spiller Bob Dylan på timpani. Det bare helt fabelaktig platte. Fysioterapeuten min likte den veldig godt. Ja. Han kan det jo. Det fysioterapeuten min også liker nok denne. Veldig liten plate, sier dere. Ja, dette en bitteliten fra Otto Kjører, som en slags favoritt for meg. Otto Kjører? Otto Kjører, som lager instrumentalmusikk som høres litt ut som det hører hjemme I en taxi I Tyrkia. Ja, dere husker den. Og det så bra. Ja, dette bra. Ja, og det et sånt... Først, det driver på en helt sånn spesiell måte, og Otto Kjører har lovet å lage LP-plater. Har han lovet det? Han har lovet det. Det jo fantastisk. Ja, jeg måtte liksom holde den I kragen og si, nå skulle du lage LP-plater med Otto Kjører, og han har lovet det. Så det kommer I løpet av de nærmeste årene. Veldig kul plate. Bra. Hollow Ship, mer fra Sverige. Ja. Dette var jo en av de tøffeste platene fra året som gikk. Mm. Liksom dansbare form for funkadelic møter Black Sabbath møter et eller annet I Sverige ja for det liksom soundtrack over lives følelse på noe ja absolutt låter flott, så skarpt og fengende og fett som moderne rock kan være om dagen indie rocken har jo blitt full av sånne band som sånn skikkelig fyldig og flott og dette min fyr, Dan Reeder. Hvem smalt fra dere? Jo, han som spilte I en førsteplata si, sendte den til ett menneske, han sendte den til John Prine. Så skrev han, kjære John Prine, kunne tenke deg å gi ut dette her, jeg har ikke tenkt å sende noe annet sted. John Prine sa, ja, det skal jeg sannelig gjøre. Siden så har det blitt fire plater I løpet av en 25-årsperiode eller noe. Dette den siste. Han skriver nære og morsomme tekster om
ting som vanlige folk som du ikke klarer å skrive tekster om. Dan Reeder, sjekk ut. Det ikke en håndfull norske artister som inspirert av Dan Reeder? Jo, det meg. Men, ja, Jakob Plogo. Og så det Egil Olsen. Egil Olsen. Fan. Er fan? Det vel en håndfull det. Han fan av Trent Reznor også, men... Trent Reznor, og ikke fan. Nei. Nei. Men jeg og Egil Olsen fans, og det en håndfull i seg selv. Vi vet at Gary Holton fan av The Lemon Twigs. Ja. Dette ville Gary likt. Det var utbasunert et samlet Big Dipper-korps da vi fikk høre låta Hell on Wheels fra denne fantastiske platta, som en sånn herlig pop-gitar-pop-rock-platte som kunne vært spilt inn når som helst i verdenshistorien, men som fra i fjor. Og sånn ser 2020 ut for disse guttene i Lemon Twigs. De fra Long Island, ikke det? De fra Long Island. De overbegavete og underernærte. Overbegavete, underernærte, har hørt sin The Left Bank og annen pop-psykedelia, og Lou Reed. Og kommer med Big Dippers varmeste anbefalinger. Ja, veldig gøy. Hvis du ikke redd for noen ting, prøv den. Prøv den. Mm. Skal vi si det sånn, eller? Vi sier det sånn. Vi håper å komme til Larvik vinylklubb snart og besøke dere. Veldig igjen. Takk for oss. Ha det fint. Takk for oss. Det var noen LP'er som tok tida mi. Grunnen til at jeg vil gjerne løfte fram Robbie Robertson er at jeg har... Han fanget min interesse allerede fra Big Pink-tida med The Band. Og jeg har sett videoen som han har gitt ut, som heter, jeg sier han, men det er jo i utgangspunktet band sin første del, eller band sin historie, del 1, hvor Robbie Robertson og de andre gutta fant hverandre. Det jeg har gitt ut nå på Blu-ray, DVD, og den har jeg sett, og det har gjort flott inntrykk på meg. Den plata her kom ut i slutten av september-oktober 2019, For meg ble den først tilgjengelig i 2020, og den ikke ihælspilt, den pent behandlet, men den har gått noen snurringer på tallerkenen her. Og det særlig to spor som jeg kanskje best vil løfte fram, og det de to første. Den første heter I Hear You Paint Houses, som jeg mener innom det, og har en viss lydrolle i filmen The Irishman av Martin Scorsese. Scorsese og Robbie Robertson er nære venner, også kunstneriske venner. Scorsese sto for regien på filmen The Last Waltz, som var The Band's siste konsert, fra Winter Wonderland i Chicago. Hvor The Band inviterte av mange av sine musikalske venner, blant annet Ronnie Hawkins. Ronnie Hawkins er jo denne fyren som Robbie Robertson faktisk, skal vi si, ble gudfaren til Robbie Robertson ved at han som 15-16-åring ble invitert med i bandet til Ronnie Hawkins, som het The Hawks. Da hadde jo et flott utsang som kommer fra filmen, hadde jo Rob Robertson følgende utsang, han sier at mine venner drømte om å kjøpe seg diverse ting, som for eksempel en bowlingrom, et baderom, svømmerom, svømmehall, hva det måtte være. Han skjønte ikke en dritt hva de snakket om. Han drømte om å bli musiker. Ene og alene, og da var han 15-16, så det har han jo klart, for nå har han jo gått opp i 70 år, ja. Grunnen til at jeg har spilt denne plata, det primært det at jeg har veldig respekt for Robbie Robertson som musiker. Han har laget masse flotte plater tidligere, og den her har som på spor nummer to en tekst som gjorde inntrykk, fordi han forteller om hvordan han savner gutta i The Band. De var fem stykker, tre av dem er nå borte. Garth Hudson, den fjerde som lever, har meldt seg ut av samfunnet. Robbie Robertson fortsatt aktiv musiker og kunstner. Han har blant annet laget cover på plata. Masse lekkere malerier som har blitt med. Og han står selvfølgelig for gitararbeidet, for han en eminent gitarist, lyriker, flott komponist. Så den plata har gitt meg masse gåsehud i 2020. Hei!
Henrik, det utrolig fint å ha med deg her I dag. Vi har kommet hit til at vi ferdig med 2020, og tiden inne for å oppsummere litt. Og jeg synes det veldig fint å ha med spesielt deg, fordi at det, du har jo en skive med Bandit som kom ut I fjor, så gi oss et lite feel på den skiva. Her har vi da Astro Tongue in the Electric Garden, vårt fjerde album. Og det ser sånn ut på coveret. Det coveret malt av Dave Patchett, brittisk kunstner som har gjort mye artwork for engelske band, Electric Wizard, Cathedral, og har gjort mye, veldig mye psykedelisk og spennende kunst. Virker jo der som om det mange referanser I det bildet. Dette her egentlig en idé, altså bildet på coveret her egentlig en idé jeg kom med selv. Jeg har hatt et veldig nært samarbeid med han I over 10 år. Ja. Så vi har liksom bounced off each other, og det har vært utrolig fint det. Så dette, ideen bak dette coveret her er at barn ofte blir skremt av lekene sine I mørket. Og det også da, det det ene delen, og også hvordan lignende tendens har vært grunnlaget for mange myter da. Ja. Altså, troll blir til stein I sola. Ja, det ikke så rart, for at I sola så ser du at det en stein, skjønner du? Ja, ja, ja. Så her trollet med, og ja, det mange drømmer, og det mareritt her, og ja, det allskens mulig rare referanser her da. Så plata ble spilt inn I 2019. Og så slapp vi den da for litt under et år siden, med to konserter, rett før alt stengte. Det var faktisk sånn at det var jo bare en uke eller to imellom. Ja. Så vi rakk å spille en konsert I Larvik og en konsert I Oslo. Og så hadde vi da planlagt å dra til Sverige. Ja. Og akkurat den torsdagen vi skulle spille I Eskilstuna, så det var da vi fikk da ble Eskilstuna stengt. Og så merket vi da fredagen I Strengnes ble stengt. Og da bare, så vi bare fikk noen meldinger fra bookingfolka I Sverige og bare, nei, det skjer ikke. Så stanna hemma var beskjeden liksom, ok. Og da begynte vi å merke det. Ja. Og jeg jobber jo I skolen også, og vi merket jo det fort. Det ble en sånn der, du skjønte hvor det bar da. Det var det. Ja, så, men vi rakk å få sluppet den, og vi rakk å holde to konserter. Litt spesielt for vår organist Magnus var på turné med et annet band I Europa akkurat da. Så vi fikk innleid Per Wiberg fra Spiritual Beggars og Opeth, som er tidligere medlem av Opeth. Men det var jo litt stas for oss I bandet da, å ha med litt sånn... high profile musiker på de konsertene, I hvert fall når vi ikke fikk lov til å ha vår egen. Da må vi ha med en som vi vet klargjør jobben, og Per var jo fantastisk. Så de konsertene jo de siste vi har ikke spilt noe siden det. Så det har vært... Nei, det var stas å gjøre det da, akkurat før det liksom... Akkurat før det skjedde. Men jeg har jo lest en del av kritikkene av plata, og det jo veldig mange lovord på det nivået dere har løftet dere til. Ja, Og det har vært veldig spennende med tilbakemeldingene. Det har vært utrolig gøy å følge det, og hvordan det tikker inn forespørsler for intervjuer I Spania og Australia, og de liker skiva, og det liksom ikke måte på da. Så artig det. En av de kalde hardrock-anmelderne som vi I bandet respekterer mest, det jo Jan Dahle, har jo lang karriere I Scream blant annet, og sin egen side nå, men han på en måte, endelig har det løsnet. Potensialet fullbyrdet på en måte da. Og det veldig stas. Ja. Veldig stas. Det ligger mye å jobbe. Men betyr det sånn som nå, hvor dere, jeg forstår at nå det rett rundt hjørnet, med skive til? Ja. Og hva har skjedd da? Dere har fått muligheten til å komme sammen og, I disse tider? Ja, det som på en måte da vi merket at alle spilljobbene bare forsvant, og de ble avlyst en etter en, og vi bare så at dette bare, det er ikke noe vits I å planlegge for konserter da. Så var vi I gang å spille inn demoer til oppfølgeren til Astro Tongue. Det var vi I gang med bare noen uker etterpå. Så jeg brukte mars, april, på å lage demoene. Og så begynte vi sammen som band da, å jobbe med låtene litt I en øvingssituasjon. Det har vi ikke gjort så mye før, så det var litt sånn ny greie for oss. Spennende egentlig. Og da tok vi de første trommeslagene I første uka I juli. Oi, og så har vi jobbet da gjennom hele høsten.
Og i og med at det ikke har vært noe prekært med å få til noe annet, så har vi bare fokusert på albumet. Så det ble ferdig nå her for ja, en uke eller annen siden, så ble masteren ferdig og godkjent. Og sendt testpress allerede liksom, så nå skal vi ta fotosession og få designet ferdig artworken, og så er det go. Så vi ser på release i løpet av ja, sent på våren, tenker jeg. Ja, så flott. Og jeg gleder meg veldig til å få lov til å ta opp tråden på det. Ja, det blir spennende. Tidspunkt, det er vi veldig, veldig, veldig klare for. Så det er bare watch this space. Ja, det blir litt sånn. Ja, watch this space, rett og slett. Ja. Mm. Men du har jo hatt andre opplevelser av andre band som har kanskje du har satt pris på. Altså, ja. Er det ting som har fått deg til å boble litt i året som gikk? Absolutt. Jeg har jo hørt mye musikk, selv om jeg har skrevet mye musikk og jobbet mye med musikk, så har jeg fortsatt fulgt mange artister. Mm. Jeg følger jo sånn sett opp artister som jeg allerede vet om, men ofte så kikker de meg videre på noe nytt og sånne ting, så jeg har jo oppdaget litt sånne nye ting, selv om jeg har hatt min base med band og artister som jeg følger liksom. Og som mange har gitt ut gode plater i løpet av året som nå har gått da. Norske Wobbler blant annet har jo gitt ut en vanvittig tøff progrockskive. Klarer å fange essensen av det som er ekte progressiv rock da. Med liksom den 70-tals, 60-tals estetikken, det er lyden, det er liksom det er fantastisk fantastisk skive. Så den har jeg hørt mye på. Jeg har også brukt en del tid på den her. Det er Triptykon Requiem. Det er en liveplate. Okay. Triptykon er et prosjekt, det er et band som på en måte hovedpersonen er Tom Gabriel Warrior fra Celtic Frost og Hellhammer. Så dette her går jo langt tilbake. Hvor dette Requiemet som nå her er ferdigstilt, er egentlig en idé fra slutten av 80-tallet. Okay. Den første biten møter vi først på en skive som heter Into the Pandemonium med Celtic Frost. Ja, den husker jeg. Det er jo sånn en klassisk skive for de som liker litt avantgarde, ekstrem musikk. Og så gjorde de oppfølger, på en måte del 2 er på skiva som Celtic Frost har sånn reunion-plate, Monotaste i 2006. Og her er da siste biten i puslespillet da, hvor de også da har framført hele live med Metropol Orkest. Heter det orkestret som er med her, så er det fullt symfoniorkester. Det høres mektig ut da. Det er pompøse saker, men, og det er ikke noe lettvekterskive dette her. Det er modernistisk i på en måte sitt uttrykk. Ja. Det er ikke pene akkorder, dette er krasse saker. Men det er et helt kunstverk. Også LP-utgaven som jeg har her, da, har også med seg en DVD. Men har vi jo liksom, vi er jo i det landskapet her, på en måte. Og det er en veldig omfattende greie her, men det er bok inni her, og sleeve notes, og det er hele pakket. Så det her er en utgivelse for, som virkelig gir et... Dette er rett og slett en skattekiste, det må nesten bare si som en single, som en utgivelse alene, så er det nesten en skattkiste av ekstrem avantgarde musikk. Den er utrolig spennende. Knall! Så den er gøy. Og det er jo underground, så det koster etter, liksom. Men ok, fair enough, det er jo legendarisk for de som er inne i den ekstreme delen av musikken og sånn. Litt mer klassisk hard rock har jo også dukket opp i løpet av året. Nå har jeg vet jo at dette er liksom fokus på vinyl og sånn, men jeg kjøpte den på CD, for det er en DVD med her. Deep Purple, Whoosh. Det er den tredje Deep Purple-skiva produsert av Bob Ezrin. Så han har på en måte blitt en hva skal jeg si, for go-to-produsent for Deep Purple. Og jeg mener nesten vi er på et punkt nå hvor Bob Ezrin-eraen til Deep Purple har blitt et eget sånn begrep nesten. Da.
Besetningen lik, det Ian Gillan, det Roger Glover, det Ian Paice fra den klassiske perioden, og så det Steve Morse på gitar, og Don Airey på keyboards, og etter at John Lord på en måte forsvant ut av Purple starten av 2000-tallet, så var det liksom bare Don Airey som hoppet inn. Så dette her Deep Purple i every sense of the word. Hva det står for nå på cover her? Står det Putting the deep back into purple, står det her. Nei. Ja, men det høres ut som, det i hvert fall, det får meg i hvert fall trukket inn. Ja, det gjør ikke sant? Ja. Og så kan man si, ok, man tror man vet hva man får, men det ikke helt sikkert at man, hvis man har et, kall det, overfladisk forhold til Deep Purple, da. Ja. At man har hørt Smoke on Water, Highway Star og Strange Kind of Woman, så vil man muligens møte et par snubletråder inne her, altså. For dette ikke et band på tomgang. Nei. Det må jeg bare si. Det kreativt. Ja. Det utrolig godt produsert. Ja. Det låter som en million dollar. Ja. Det strutter av spilleglede hele veien. Mm. Og låtene gode. Okay. Kreativt som bare rakkeren. Og en ting som litt spennende, og jeg har sett Ian Paice kommentere på det her i ettertid. Ja. Siste låta på skiva heter Andy Address. Mm. Det første låta på den absolutt første Deep Purple-skiva, Shades of Deep Purple. Ja. Så her har de hatt intensjon, og det også der, hvis noen dere kjenner på den gamle logoen. Ja. Så her har intensjonen vært bookend, altså rett og slett, og bare starten og slutten. Det the full circle. Rett og slett. Full circle. Men Ian Paice ikke sikker på om det blir sånn lenger, da. Nei. Og jeg mistenker jo utifra de der trommevideoene han driver og legger ut på YouTube på dagen, at at de i gang med en ny, akkurat. En ny platte. Ja. Men det, jeg ble litt overrasket da den kom. Det noen låter her som Step by Step en som jeg absolutt vil trekke fram som et sterkt spor. Throw My Bones. Nei, det We're All the Same in the Dark. Altså, det spennende. Det spennende har dere. Fantastisk. Vet du, det en anbefaling som den traff meg. Ja, nå har du solgt den til meg også. Ja, men det bra. Det godt. Spennende. Hva ellers det som her? Her har jeg med en skive fra våre svenske venner i Katatonia. Ah. City Burials heter den. Katatonia startet jo som et ganske ekstremt band. Mm-hmm. Har beveget seg mer og mer vekk fra det. Mm. Og har endt opp i en slags melankolsk art-rock greie. Mm. Som jeg synes klær dem veldig bra. De har i de siste 15 årene hatt en streng med veldig, veldig solide skiver. Ja. Om denne like bra som for eksempel Night is the New Day fra 2010, det vet jeg ikke. Nei. For det mener jeg en sånn modern masterpiece. Ja, så det vanskelig å benchmarke mot det? Ja, det kan liksom ikke nå helt opp dit. Det vanskelig å få til. Men det en bunnsolid plate, låter utrolig bra, og veldig stemningsfull. Ja. Det heavy. Ja. Men det ikke hardt, nei. Hvis man på en måte skjønner den forskjellen. Ja, ja. For det kan være veldig tungt og majestetisk og sånt, men så blir det aldri sånn hardt. Det slår deg liksom aldri. Det ikke basslyden til Lemmy liksom. Nei. Det er stemningsfullt. Ja, de skal ikke velte deg. De skal ha deg med på reisa. Ja. Og du blir med på den reisa her, altså. Tøffe bilder i coveret. Mye knust glass liksom litt det som går igjen her. Speil. Stilig plate. Jeg har lyst til å holde meg i Sverige, fordi et band som egentlig har holdt det gående siden starten av 90-tallet, kanskje til og med før også, men det da de på en måte kommer opp, og så forsvant de. Sorcerer heter de, og her har vi plate Lamenting of the Innocent, veldig klisjé cover, veldig klisjé titel, men så det også noe med dette her. Hvis du var en av de som var med å starte noe, så synes jeg ikke du skal få kritikk for å holde på ditt opprinnelige uttrykk og være tro mot seg selv. Så et nyere band ville jeg kanskje gitt kritikk for samme, men her det egentlig bare et band som tro mot seg selv. Ja. Musikken tung. Mm.
Det går sakte. Mm. Og sånn sett så vi, må jeg nok kunne si at det er episk doom ja. Det snakk om. Ja. Det nok det. Det sånn hypnotiserende. Ja, det det. Ja, men ja. Det for doom og doom-inspirert musikk har jo blitt veldig todelt. Mm. Over en periode nå hvor det nesten har blitt sånn stoner-pakka, ja. Doom-pakka. Ja. Og stoner-pakka mer repetativt, det mer fuzz, det mer sånn psykedelisk. Ja. Ja. Der hvor den episke doomen, den blir mer stemningsfull og har nok mer felles med det neoklassiske. Ja, okay. Det, bedre produksjoner, bedre lyd liksom. Mm. Det hvor mange av disse stoner-bandene, det skal være litt kjellelyd, og det skal være litt sånn grunge-inspirert, og det skal være litt mer sånn røft i kantene. Mm. Dette her absolutt ikke det. Nei. Her det litt mer, jeg skal ikke kalle det opera-vokal, for det ikke det. Nei. Men det mer teknisk... finesse-nivå. Ja, det litt mer finesse. Ja, så det nok litt teknisk nivå da. Ja. Flinke solo-gitarrister, og der, det låter litt, det låter litt av det da. Ja. Ja. Spesielt titelsporet, Lamenting of the Innocent, magisk. Ja. Det må jeg bare si. Fantastisk kult. Den kult. Nei, nå har du solgt meg på flere her. Ja, men det bra. Men så står det jo der en boks som jeg veldig spent på. Da. Ja. Så der virker det som det hele pakka. Her vi i gang. AC/DC. Power up. Nå vet vi hva vi får. Ja, det svinger jo. Bare av den lille her. Her. Åh, deilig. Så, deilig. Og så fader den sakte men sikkert ut, så blir den stående sånn og lyse. Ja. Og den her kan du lade opp, og det jo hysterisk morsomt, ikke sant? Charmerende til 1000. Ja. Du åpner på siden her. Ja. Ja, nå kommer den jo igjen da, jeg skal skru den av. Sorry. Der. Og her plata da. Ja. AC/DC Power Up. Jeg har alltid likt AC/DC. Mm. Jeg kan ikke si at jeg noe sånn vanvittig sånn blodfan. Nei. Det jeg nok ikke. Men at jeg har et godt øye til AC/DC, og et godt øre til AC/DC, det har jeg. Ja. Jeg mangler ingen skiver, vi kan jo si det sånn, jeg har alle platene deres. Ja. Men det nok ikke et av de bandene som på en måte... det ikke et Black Sabbath for meg. Nei. Men ok. Power up. Ingen visste noen ting. Nei. For et par år siden så rakna jo hele konsertet. Ja, det var helt borte. Alt var borte. Ja. Rock or Bust-plata kom, og bandet ble oppløst, og Brian Johnson forsvant ut, og Axl Rose. All cred til Axl Rose for å ta på seg den hatten, og gjøre det, og fullføre med bravur. Full cred til Axl Rose for det. Og jeg heller ikke en av de som kritiserer vokalstilen hans i AC/DC, så jeg på en måte mener at det kanskje var en litt sånn der... det redda dem litt. Ja. Jeg fikk en liten mediaboost. Ja, ja, ja. Og Rock or Bust-turnéen ble en suksess. Ja. Chris Slade var tilbake på trommer fra The Razor's Edge-perioden. Så de gjennomførte, og de på en måte kjørte arena-showet sitt. Ja. Og så forsvinner de bare av radaren. Ja. Ingen vet noen ting, så plutselig så dukker opp en offisiell Instagram-konto med kun Lightning Bolten i neon, som bare står og lyser, og ingen skjønner noen ting. Nei, det har ikke blitt. Og da plutselig begynner det å dukke opp sånne paparazzi-bilder fra studio. Ja, det husker jeg. Og så tenker man liksom, hva i hulet er det som skjer her? Og så kommer det jo fram hvem som var på disse bildene da. Det var jo Cliff Williams som tidlig hadde annonsert at han sluttet i bandet, bassisten. Brian Johnson var der. Ja, men i huleset. Og så kommer Phil Rudd, altså bandets sorte får, som har vært ute ordentlig. Han var jo ute, det var jo snakk om traffic og dop og greier. Hele pakka. Og han var jo blitt observert i dette studioet på bildet også. Ja. Anyways. De har jobbet med en plate. Mm. Slipper først låta som heter Shot in the Dark, og så tenker man, ja, ok, de har rappet en titel fra Ozzy. Jeg tror ikke de vet at Ozzy har en låt som heter den gang. Og så svinger det jo noe så grenseløst, da. Og det boogie, det groove, det rock'n'roll, det
Og så plutselig så tenker man, ja men for pokker, det ACDC, ACDC er tilbake. Ja. Og så tenker man, ja, Brian Johnson, hvordan han I dag etter å lage TV-show, som for øvrig veldig artig. Ja, det kul. Og så synger han så bra. Ja. Så synger han så utrolig bra. Og låtene her, når plata kommer, jo virkelig sånn at man smiler fra øre til øre. Ja. Altså. Ja. Hva den heter? Demon Fire. Ja. Hvis du har LP'en, så det låt nummer 1 på side B. Ja. Jeg tror en sånn typ, jeg vil nesten kategorisere som en sånn karrierehøydepunkt, altså. Ja, det dødsfett. Nei, jeg føler deg langt på den, altså. Ja. Jeg har den også på min spilleliste, topplista for 2020, altså. Jeg har det, altså. Altså, det en utrolig kul plate. Og så tenker man, jeg har jo hørt snakk om da, fra ACDC-puristene og de gamle blodfansene, at det beste siden Flick of the Switch, det beste siden For Those About to Rock, det beste siden Back in Black, bla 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 bla. Ja. Jeg tør ikke å gå så langt, fordi at det, jeg var jo en av de som så ACDC første gang i april 1996 i Oslo Spektrum på Ballbreaker-turnéen. Ja. Så jeg jo en sånn som bare tenker Ballbreaker, herregud, jeg elsker den plata. Oppfølgeren, Stiff Upper Lip, kjempekul plate. Det som Brian Johnson sier, it's a boogie record, you can just bop to it. Ja, ikke sant? Så han der. Jeg tenker, og ikke minst, Black Eyes. Personlig må jeg nok trekke fram også da, som Rock'n'Roll Train som en av mine favorittlåter med bandet. Ja. Så jeg vil nok ikke si at det så, det den beste siden 80-tallet, og det liksom helt der. Nei, jeg syns ikke det, for jeg syns alle skivene står veldig bra. Ikke sant? Men at det en et verdig tilskudd til en rik diskografi, absolutt. Er vi der at det vi kan si at det er en av de største overraskelsene i rockesfæren i året som gikk. Ja, det må vi nesten kunne si. Jeg føler at vi ikke så langt fra å treffe en mål på den, altså. Det kom jo så overraskende på. Og så helt på tampen. Ja, og det det som det kule, at de klarte å skape den overraskelsen, og jeg tror det mange som tar med seg den skiva her videre i 2021. Den ikke ferdighørt, altså. Nei, absolutt ikke. Og så får vi håpe at det kan bli en turné, da. Det jo det. Vi må bare krysse alt mulig rart for å se hva som kan skje på det. For det... Nei, herlig. Men vet du hva, Henrik, det her var jo bare en knall gjennomgang, så tusen takk for at du tok tiden til å bli med oss i det her. Takk for at vi kom med. Herlig. Takk. Den kom i fjor. Hva greia med Tom Petty og den utgivelsen her? Hva var det som skjedde der? Her det jo gitt ut plata som kom den gangen. Ja. Det vel to LP'er, og så det gitt ut noen sanger som ikke var med på den utgivelsen i 93, var det vel? Jeg tror det var det. Ja. Hvordan er den å legge på spillet? Hvordan føles den? Er den all right, eller? Jeg synes den veldig bra. Den veldig bra. Men altså det så... Jeg visste ikke at den hadde kommet ut engang. Jeg begynte å lese om det. At det var reutgivelse. Ja. Men den kom jo over CD her på billigsvalget også. Men det er en veldig sentral utgivelse for Tom Petty. Så... Forstår godt at mange har ventet på at den skulle komme. Men det ser ut som det har gått gjennomarbeidet på cover og på innlett og det hele. Ja, de har jobbet mye. De har gitt ut en versjon med 7 LP'er. Ja, og så kommer det en med 9 LP'er, og en med 4 CD'er, og så kommer det en med 5 CD'er. Ja. Og så en eksklusiv en til 6000, tror jeg. Så med en sånn bag. Så det jo... Masse fans der borte i USA som får glede av det, men jeg klarer meg med den enkleste. Med den Nei, men det som er... Wild Flowers, og så All the Rest, da. Ja, knallspor. Det var jo han Rick Rubin som kom inn og hjalp en gang med det her. Men han, Mike Campbell, han har jo fortsatt, han spiller jo fortsatt gitar. Ja, han er jo med... Han var oppe på nettet her, men han har ikke fått fotfulten. Så han har jo vært med i andre sammenhenger, og han tror vi kanskje kommer til å høre mer. Det han har jo vært med å samle. Samle og, ja,
Det gjør jo på de andre boksene som ja. Kona til Ann Petter har gitt ut. Ja. Ja, men da kan vi jo bare krysse fingrene på at det andre godbiter. Jeg tror det har kommet noe. Ja. Jeg så jo også den der Jonathan Wilson, det jo fjoråret det også. Den ser jo ordentlig lekker ut. Jeg ser jo ikke du har tatt av plasten, men det ser nesten ut som det sånn flere lag inn på lager. Altså vi kunne kanskje ha kostet på coveret litt mer. Ja, for ja, plata er forrykende god. Ja. Men det her er papp-innercoverene, de er jo veldig, veldig flotte, ja, ja. Men det er ikke noe å ha platen i. Nei, nei, det ser jeg, det ser jeg, det ser jeg. De blir jo, ja. Får jo papir i rillene. Ja. Men jeg synes jo liksom når du hører sånne spor som 69 Corvette, så viser jo at det her er det gjort mye med produksjonen, altså. Det er det. Og ringer det selvsagt her, da. De kan fortsette å ringe. De kan... Ja, det var kjent ikke noe der. Nei. Så, men i altså 2020 eller så har det vel vært beveget seg litt også på han godeste Neil Youngs front. Ja, Neil Young, ja. Hva var det du gjorde av det da? Ja. Det er, her faktisk, her borte har du jo lagt frem jeg vet ikke om jeg har spilt hele... Men det var ikke det, nei. Jeg måtte bare... Jeg har jo samlet litt på det her Performing Series. Ja. På en måte bare ha en versjon, men han har jo versjoner som koster skjorta. Ja. Og der det er med CD-er med samme musikken og Blu-ray, og nå kommer jo... I år så kommer jo den der som har 50-årsjubileum. Ja, det er det. Den med, med Needle and the Damage. Ja. Og du har jo flere av de store magasinene som viser med On The Beach bilder, nye, altså bilder av On The Beach som ikke har vært vist enda. Så, jeg vet ikke. Er det, men, det, men den der, altså sånn som den der, de der arkivboksen og sånn som kom i fjor, jeg hører litt sukk av deg at det er, nå begynner det å bli litt vanskelig å forholde seg til. Nei, hadde jeg vært millionær så hadde det vært noe helt annet. Ja. Ja. Men det er jeg ikke. Men du har jo sikkert 90 centimeter med Neil bak deg, så... Ja, det er nok. Det er nok, det er nok, så... Så man må bare hoppe av. Ja. Men materialet i seg selv, altså, er det noe der som du tenker er sånn så det virkelig er verdt å ta med seg, eller er det bare for de som er de mest ihuga? Jeg har jo kjøpt noen bokser for at jeg har dårlig kvalitet på de original ja, ja. For de har blitt slitt, eller de har ødelagt, eller de har vært kjøpt, kanskje utslitt. Ja. Så man vil jo gjerne høre det rent og klart på vinylspillet. Ja. Det er jo morsomt, men å kjøpe det om igjen, ja. Ja. Da blir det, det begynner å bli litt trøyt. Ja. Da hadde jeg et ganske bra musikkår i 2020, utrolig nok. For meg er, altså jeg har jo mange parallelle løp som journalist og musikkentusiast og DJ og alt mulig, at det er litt fortiden og mye morgendagen i samtidig løp. Og så er jeg veldig opptatt av livemusikk, spesielt jazz og improvisert musikk, og mye av det særlig som foregår i Oslo der jeg bor, men som det er mye av overalt i hele landet, inkludert i Larvik. Men spesielt i Oslo, hvor det er mye sånn musikerdrevne småklubber, eller mye sånn jam. Altså, jammen har vært tilbake i ung norsk jazz veldig mye de siste par årene, så da kunne man kanskje tro at det var dårlige tider i fjor med nedstengning og så videre. Men der har det virkelig vært aktivitet, og jeg og mange andre har gjennomdaget vår enorme avhengighet til og kjærlighet for det å oppleve musikk. Så jeg var også til stede på en god del festivaler som ble avholdt innenfor de publikumsgrensene som finnes. Så jeg var i Haugesund og Lillehammer og i Trondheim og mange byer i Norge egentlig, og
hadde det som det virkelig, virkelig store, da, det enorme takknemligheten man føler over, over å se noe skje her, her og nå. Ja. Så jeg jo ganske orientert om jazz og eksperimentell norsk pop. Som, som foregår, så det liksom det store I 2020, og det vil fortsette å være det store I 2021, for det, men også det virker som at de store, virkelig store eventene ikke blir noe av I år heller, så, så jeg heldig som har den interessen av å følge med på, på norsk jazz, eksperimentell musikk, men det kommer selvfølgelig også på plate for den som ikke har anledning til å, til å reise eller eller skremt av eller, ja, føler seg utelatt ja. På et eller annet vis det jo veldig mye musikk også så den fineste plata fra I fjor den kom kun på vinyl og ble også men også gitt ut på på Bandcamp okay. Der man betaler ja. For nedlastninger og pengene går direkte til, ja. Til artisten Det jo for så vidt også noe man ser en voksende trend av den bevisstheten om at de pengene man eventuelt bruker på musikk helst bør gå til den man lytter til. Det blir en slags sånn sosial oppvåkning. Ja. Selvfølgelig har fremveksten av Spotify og så videre revolusjonert om ikke kunnskapsnivå, så I hvert fall tilgangen på impulser til folk. Jeg også blant dem som hater Spotify på grunn av det forflatningen av, av formater og litt kunnskap, men man må innse at det har åpnet musikkhistorien for veldig mange. Ja. Så jeg positiv på den måten, men veldig negativ ellers. Så man ser at det å kjøpe plater direkte og streame dem på Bandcamp, eller bare gi en liten donasjon, det store. Og en av de platene da, det som jeg faktisk også skrev liner notes til på vinylutgaven, det trioen Moskus, Oi, som har blitt hos dere, eller I hvert fall I Larvik. Absolutt. Ja. Så de lagde en plate som heter Live på Victoria I Oslo, som kom en veldig flott gatefold-utgave gitt ut på deres eget selskap. Eller ikke deres eget, men på et lite selskap som heter... nå glemmer jeg det I farten, fordi det mandag. Men Earthly Habit heter det. Earthly Habit, ja. Akkurat. Jeg tror det en 5 eksemplarer eller noe sånt, fordi det var et ganske lavt opplag. Men den låter helt utrolig. Det en dobbelalbum fra en rent improvisert konsert. Da. Det var release party for den plata som heter Mirakler, som kom på Hubro for et par år siden. Hvorpå da de ikke spilte noe fra Mirakel, eller kanskje en liten skygge av en låt, og resten var bare en fri tanke. Så det kom da på plate I fjor, så det det store, det den skjulte skatten fra I fjor, helt klart. For klubbens medlemmer så det viktig med boxset, reissues og greatest hits samlinger også, fordi at det alltid noe med å kunne få materiale som ikke blitt gitt ut før, og ting som føles viktig av, kan det være også historiske årsaker. Men det vi ønsker å trekke fram kanskje interessant for mange flere enn akkurat klubbens medlemmer og vinylhuer. Og den første, det The White Stripes' Greatest Hits. Meg White, Jack White, de var jo sammen på musikalfronten fra 1997 til 2011. Her en kompilasjon da, gjort av Jack White, som jeg synes et flott dokument over et band, en duo, som preget overgangen til 2000 og det første tiåret for 10-tallet. Så den mener jeg vel verdt å ta med seg for de som kanskje ikke helt innvidd I hele White Stripes sin historie. Når det gjelder Neil Young, så vil vi gjerne innom Archives 2. Det dekker perioden 1972 til 1976. Det en stor og tung utgivelse som veldig godkjent av Neil Young-konnoisseurer. Og det en I klubben som svært inne I den sfæren, og han vil jo komme tilbake til litt mer rundt Neil Young og Neil Young og Archives-biten. Men jeg har jo med meg en herremann med min side som veldig viktig for oss. Hans Øyvind, vår produsent, som har
måtte holde ut med oss foran kamera i lengre tid nå. Men nå det tid for at du, Hans Øyvind, kommer på banen, fordi vi skal prate litt om Prince. Kan ikke du veldig raskt si litt om ditt forhold til Prince? Jo, det kan jeg. Jeg ble Prince-fan midten av 80-tallet. Har vært på 54 konserter. Og Prince har betydd mye for meg og introdusert meg til mange forskjellige musikkstiler og artister senere, sånn sett. Det antallet med konserter du sier, jeg skal ikke gjøre stort vesen ut av det, men jeg tror ikke det veldig mange som slår deg på det, men det sier noe om at du kan prate med tyngde om denne herremannen her, og vi skal tilbake til en periode i hans karriere, som er selvfølgelig satt på 80-tallet, men kan du fortelle litt om opptakten til det vi skal innom, for det er Sign of the Times det her dreier seg om. Riktig, det er kom en flott utgivelse av Sign of the Times i fjor, en remasteret utgave, og i rekke forskjellige versjoner sånn sett. Men opptakten er ganske enkel. Prince er ferdig med Parade, altså hans forrige album, og turnéen han hadde i Europa. Bandet er litt i oppløsning. Han har fått en ny lekestue. Paisley Park, et enormt kompleks i Minneapolis, hvor han har studio, altså det ble studioet sitt, og senere hans hjem også. Han ble boende der. Han hadde prosjektet på gang med The Revolution, kalt det Dream Factory. Det falt selvfølgelig på is, startet et annet prosjekt, for han ble litt deprimert, så han lagde et alter ego, hvor han spilte inn stemmen sin med litt høyere hastighet, men tok det ned litt og sånne type ting for å få en annen pitch på stemmen hans. Det alter ego heter Camille. Det var tiltenkt et album, det ble det heller aldri noe av. Han startet et ambisiøst prosjekt som skulle bli et trippelalbum, kalt Crystal Ball. Ja. Alle disse tre skivene endte til slutt opp å bli det vi kaller Sign of the Times i dag. Da. Ja. Sånn sett. Han fikk ikke lov til å gi et trippelalbum, av naturlige årsaker. Sånn sett. Ja. Det er ikke noe særlig salgbart. Det er egentlig ikke et dobbelalbum heller. Nei. Men han fikk lov. Ja. Han var jo tross alt en av de største artistene til Warner Brothers, så litt makt hadde han jo over det, sånn sett. Ja. Jeg vet jo det at det er faktisk ute en bok som heter Sonic Boom nå, som tar for seg Warners musikkhistorie. Og de var kjent for at de ga sånne herremenn og kvinner space til å gjøre de tingene. Men når er det her? Blir det et ferdig produkt? Når er det faktisk kommer ut? Ja. Vi kan jo ta for oss Sign of the Times sånn sett. Det er, den ble utgitt i mars 1987. Dobbeltalbum, som sagt, sånn sett, og ble da reutgitt på nytt i fjor av The Prince Estate, som er da de som tar seg av kulturarven til Prince, for å si det sånn. Både Paisley Park, som har blitt et museum, og ikke minst musikken da. Og de har begynt å ta for seg alle albumene. Purple Rain har fått en remastert utgave, 1999 har fått en remastert utgave. Man har gitt ut litt andre typer materiale på nytt og sånne typer. De jobber ganske iherdig med å få ut materiale. Og den utgivelsen her, er det blitt et godt sluttprodukt, sånn som du ser det? Absolutt. Her har man virkelig brukt tid, for å si det sånn. Man har gjort dypdykk i arkivene til Prince, funnet alle låtene og materialet til dette her, som var den perioden. Du kan nå sette sammen alle disse tre albumene jeg nevnte i sted, altså Dream Factory, Camille og da, Crystal Ball. For alle de låtene som var tiltenkt i albumet finnes nå på denne nye utgivelsen. Ok. Og denne her, er det, hva er inne i den boksen her? Dette er CD-utgaven, så her er det 8 CD-er, 1 DVD og en ganske tykk og god bok. Ja, sånn sett. Med gode bilder av Jeff Katz, som var den offisielle produsenten på den tiden og så videre.
Og liner notes og masse, masse gode saker å kose seg med. Den finnes jo også I en LP-boks. Jaha. Med samme innholdet på en måte, men da får man 13 LP-er. og som sagt bok og DVD. Ja. Og DVD-en spilt inn, det en konsert spilt inn på Paisley Park 31. desember 1987. Oi. Så da som altså i utgivelsesåret så og med mange av de som var med da og Riktig, gjorde og der kommer dukker også Miles Davis opp. Gjør det? På scenen, og de gjør noen låter sammen. Det finnes også materiale her på denne boksen som hvor Miles Davis med på. Ja. Men det virker jo som at det her en utgivelse som verdt å ta med seg, og finnes en eller annen variant som hva skal jeg si, litt nedskalert for hvis det noen som ikke har den I samlingen, men tenker at det de skal ha noe, hva skal jeg si, the basic version? The basic version finnes også I en remaster utgave. Ja, okay. Da får man Sign of the Times-albumet. Men her får du som sagt 45 låter som ikke utgitt tidligere. Oi, oi, oi. På den her, pluss alt av 12-tommer-utgaver, altså ja. Extended versions og ja. Diverse. Det er liksom den definitive utgaven av Sign of the Times og den epoken I Prince sitt liv. Da tror jeg at det en som du må invitere meg hjem til deg, så jeg kan få høre litt mer inngående, så da venter jeg på invitasjon. Det får du her. Tusen takk. I 2020 så var det filmmusikk som vi også mente at var verdt å trekke fram. Og vi har trukket fram to utgivelser, og Terje, hvilken har du valgt? Jeg har valgt Surfportrett av Margaret Olin, som en dokumentar om Lene Marie Fosten, som var kunstner og fotograf. Soundtracket av Susanne Sundfør. Det egentlig bare en liten EP, men den passer denne filmen veldig godt. Det vakkert og trist på en gang. Margaret Olin var jo her I Larvik og med på en framvisning, og vi pratet med henne I etterkant, og da fikk vi også den sterke følelsen at det soundtracket var en veldig integrert del av filmen, så veldig anbefalt fra vår begges side. Jeg har trukket fram Warren Ellis, laget soundtrack til This Train I Ride, og her har han blitt inspirert av selvfølgelig tog. Siden han da skal knytte det til tog, så han har komponert, og han har gjort mange opptakene på et tog. Warren Ellis, som da nær samarbeidspartner med Nick Cave, og han har jo et eller annet lydunivers som veldig gjenkjennelig, og som det knytter også veldig, veldig sterkt til deres kollaborasjon. Når det gjelder på TV og på filmfronten, altså produksjoner som for eksempel ligger ute nå, NRK, Laurel Canyon, den vil vi veldig gjerne trekke fram. Et tidskoloritt knyttet til perioden 1965 til 1975, et sted som ukjent for mange musikkjennere, altså det vi skal til Los Angeles, og vi skal til Hollywood Boulevard, det vil si veien som går opp I Canyon, Laurel Canyon, hvor det bodde utrolig mange etter hvert kjente musikere. Så vi får et tidskoloritt på den perioden som jeg fant å være veldig interessant. Hva sier du om det? Ja, dette her jo musikkens gullalder, og dette her jo ordentlig snop for oss musikknerder. Ja, det uten tvil, fordi at det, bare se hva som skjedde rundt huset til Mama Cass, hva som skjedde rundt Johnny Mitchell, Frank Zappa var jo en av de første som var der oppe, og så kommer det navn på navn på navn, og de hadde ikke så langt å dra når de skulle vise fram hva de gjorde, fordi de dro til nabohuset, eller så dro de ned på Hollywood Boulevard på en av de kjente klubbene der, og det utrolig mange legendariske konserter som refereres til også I den her dokumentaren. Ting blir mørkt etter hvert, det kommer Vietnamkrig, og paradiset som Laurel Canyon var for mange, det ble preget av verden også der ute, men den ligger ute fortsatt på NRK, ta en titt på den. Så kommer vi til Nick Cave. Jeg pratet akkurat om Warren Ellis, men her det Nick Cave helt alene. Idiot Prayer, en streaming som ble gjort da av han, altså om vårt teamet hans I London, Alexandra Palace. Det Nick Cave, helt alene med et flygel,
Og han leverer det mørkeste, det sareste og det, hva skal jeg si, mest reflekterte som han kan gjøre. Så det her en opplevelse som sitter i etterkant. Så kommer vi til David Byrne. Vi kommer til American Utopia som ligger ute nå, og her, Terje, har du litt å komme. Ja, dette her jo en filming av David Byrnes turné som han holdt i 2018. Jeg var så heldig og fikk oppleve den i London. Filmet eller regissert av Spike Lee, en regissør som i likhet med David Byrne har ganske store meninger om samfunnet, spesielt det amerikanske samfunnet. Hele settingen på konserten veldig enkel, minimalistisk. Det ingen instrumenter. Alle musikerne bærer sine instrumenter som et musikkorps. De barbeinte, går gråkledde, men med lyssetting og koreografi så blir det her en sånn visuell nytelse som står mitt hjerte veldig nært. Så kommer vi til en Netflix-utgivelse. Ma Rainey's Black Bottom. Det handler om den kvinnelige jazzsangeren Ma Rainey og deler hennes liv, og hun var svært sentral tidlig i jazzens gullalder. Her så i denne filmen så det den siste rollen som Chadwick Boseman har, og han da trompetist, og han viser da en side av seg selv som det blir dobbelt så sørgmodig at det han da døde i fjor, for det her en flott performance, ikke bare han, med et flott ensemble performance. Og så kommer vi til Zappa, for vi må innom Zappa på grunn av at det en ny dokumentar, og ikke på grunn av at at man absolutt må det, men den god. Men den nok preget av at det familien, altså de gjenlevende etter at barna hans, som da har sørget for at den dokumentaren her har kommet ut på den måten som de ønsker. De som veldig Zappa heads og den innerste sirkel av Zappa diggere, har et kvalitetsstempel de setter på den, kanskje med noen sidekommentarer. Så kommer vi til da en tv-serie som kom i fjor som heter High Fidelity. Og da vet man med en gang at det handler om Nick Hornby, det handler om en videreførelse fra en film og en linje opp til tv. Nå har det blitt en kvinnelig hovedrolle i Zoe Kravitz. Og så kan man da diskutere om det rom for nok en variant om tema en platesjappe med de forskjellige personlighetene som tilhører eller i den sfæren, og hvordan deres liv da utvikler seg. Så etter Terje, hva tenker du? Jeg har ikke sett den tv-serien. Jeg leste jo boka til Hornby da den kom, og også sett filmen. Men det jo et tema som vi aldri får nok av, så nei, jeg tror jeg vil gi den en sjanse. Ja, jeg synes du skal gjøre det. Jeg har sett den, og det jo kostelige scener, samtidig som det mye for vinyl heads å kjenne seg igjen i, så du blir fortsatt beklemt, og så det sørgmodighet, det latter, det også sosial realisme da oppi det hele. Og så kommer vi da til Helvete, en dokumentar som laget av og som ligger fortsatt på NRK. Hva kan du si om den? Jo, dette her jo, som du sier, en dokumentar om kanskje den største eksportartiklen i norsk musikkhistorie, som tar starten på black metal. Det jo en veldig dramatisk historie. Et miljø ikke jeg hadde noe særlig kunnskap om eller var noe del av, men den anbefales på det varmeste. Ligger jo, som du sier, fortsatt ute på NRK. Ja. En som ikke ligger ute på NRK, og som da må nok kjøpes, det dokumentaren Billie, om Billie Holiday. Veldig mange tidligere publikasjoner, altså både med bøker og andre filmer, eller annen måte dokumentasjon rundt hennes liv, og det kommer også en film ganske snart om hennes forhold til den amerikanske stat, og Billie en film som gjør vondt å se, for det en kvinne som ikke hadde et veldig, veldig godt liv, selv om hun tok ut det maksimale av hva som mulig å gjøre for hennes del, men hun en viktig person når det gjelder borgerrettigheter i USA, og hvordan hun på sin måte satte preg på det. Så vel verdt å få med seg. Den siste
som jeg gjerne vil fokusere på, det filmen om The Band. Altså en dokumentar som heter Once We Were Brothers. Og den tar for seg hvordan den her kanadiske gjengen hovedsakelig, som da beveger seg over grensa etter hvert til USA, og starter i The Catskills og få sammen et band som blir et band med virkelig store bokstaver. Det ikke bare Robbie Robertson sin historie. Du får mange perspektiver. Uten tvil så viser det at det i perioden fra slutten av 60-tallet og fram til 1975, da The Last Waltz ble spilt inn, så var det her et unikt band som leverte noe som få andre konstellasjoner har gjort i etterkant. Så her også en produksjon som vi sterkt anbefaler. Men fra film over til bøker, Trond. Det vet jeg noe som ligger ditt hjerte veldig nært, så da følte jeg vi måtte sette noen begrensninger, og vi prøver å begrense oss til å bare plukke fram en norsk bok denne gangen. Ja, det veldig, veldig vanskelig, må jeg si. Det noe av det tøffeste som jeg har gjort for den sekvensen her, så har klart det. Ja, men jeg må si at jeg faktisk har sleit litt selv, så jeg vil nevne et par andre bøker i samme åndedrag. Helt fint. Og det ene er Sæmen Fiskviks Plateparadise, som er historier og betraktninger fra innsiden av norsk platebransje. Mm. Han en ganske frittalende mann. Ja. Og så er det en bok til som jeg jo veldig hard core Bowie-fan, og det denne boka her. Jeg har jo opplevd Bowie både innenlands og utenlands, men jeg fikk aldri se Ziggy Stardust. Ja. Og dette her da boka som bærer titlen Ziggy Stardust kom aldri til Norge, som en betraktning av fra en rekke skribenter som ser på Bowies liv og virke med norske øyne. Men den boka jeg egentlig vil vise fram, det fortsettelsen av denne boka her, fra Børre Haugstad, som er vinylens historie. Mm. Han kom med en slappe ny i år, som da tar for seg tidsperioden 1970 til 1989. Dette her eller 1990, tror jeg, faktisk. 1990, ja. Unnskyld, sa jeg. 1989, men vi skal gi han ett år til. Dette her jo ikke noe sånn leksikalsk bok, men det en bok med masse fakta, masse bildmateriale, diskografier, lister. Mm-hmm. Og det som litt fint med dette her, dette jo det at det kommer faktisk en oppfølger som, om ikke så lenge. Og dette her en bok som, hvis vi kommer tilbake til den tida, det blir lektyre på venteværelsen igjen, så dette her en obligatorisk bok. Og det en bok for alle oss som har vinyl kjært. Men jeg må jo bare bryte inn, fordi at jeg ser jo hva som på coveret der. Det jo De Lillos og suser av gårde. Og da måtte jeg ta med en liten memento som jeg må vise fram her. Og det at jeg var så heldig da å ha hun da min kone i dag, men hun tar da og på vegne av meg stikker ned på Karl Johan på utgivelsesdagen av den skiva. Og så får hun Kara i De Lillos til å signere den her, og der står det faktisk til Trond, hilsen Lars Lillo Stenverk, og tillegg så det flere av de andre som har signert, men så står det, vi hilser fra Øystein, for han var ikke til stede den dagen. Så jeg har et sterkt minne fra den epoken der, og den boka der, den synes jeg bare helt eminent. Men hvilken bok har du funnet fram, Trond? Du, jeg har funnet fram en som ser jo litt liten, men den knuslete i format. Jeg vil trekke fram Sondre Lerche. Der kom han med en utgivelse som heter Alle sanger handler om deg. Jeg klarte jo da jeg først anskaffet den, og så tro at den het Alle sanger handler om meg. Så jeg var litt, om det var selvsentrert han eller meg, eller hvem enn, det vet jeg ikke. Men han en god skribent, i tillegg til alt annet han Og de historiene som han byr på, som forteller hans historie gjennom en rekke år og hva skal jeg si et tidskoloritt med opplevelser i utlandet, opplevelser i Norge. Den synes jeg var vel verdt å lese og reflektere litt rundt, for mannen er oppegående, veldig oppegående, og jeg synes at det han har bydd på seg selv på en måte som jeg har satt veldig, veldig pris på.
Det var utrolig flott. Hva er det vi hører nå, Tom? Nå spiller vi Alan Taylor, In the Groove. Det er en Stockfish-utgivelse. 180 grams vinyl. Er det alt som det skal være? Det må til det. I tillegg så ser jeg at det er jo på et unikt stykke produkt som det avspilles på. Hva er det? Ja, nå spiller vi på den nye Mark Levinson-platspilleren. Det er vel den eneste i Norge, foreløpig i hvert fall. Så de har vært vanskelig å få tak i. Det er, da vi snakker om Nirvana. Ja, det kommer ikke noe særlig lenger enn det her. Det er utrolig god ramme for å prate litt grann sammen om året som gikk. Ja. Vi i Vinylklubben er jo drevet og går gjennom det, og hvordan var det for deg på butikkfronten da? Det var jo et veldig rart år, men hvordan var det? Ja, altså det var jo et rart år. Når vi kom i mars, så var det jo på en måte litt sånn bråstropp, sånn i starten. Men så begynte folk å på en måte le litt på seg igjen. Det var jo kanskje mest, ja, de virket som for mange holdt på å oppgradere type båt, campingvogn, type, ja, ikke kanskje så mye hi-fi-anlegg, men mer litt mindre systemer da. Så marine var vel egentlig det som var noe av det vi solgte mest av, i hvert fall på våreparten i fjor. Men det var jo på produktfronten så skjedde det jo noe selv om det var koronaår. Jeg vet at JBL var frem på, for det hadde vært litt forsinkelse på produktfronten, men hva skjedde der? JBL kom jo med en ny serie, det har egentlig vært veldig mye problemer med leveringer. Masse ting er utsatt, og det er fortsatt problemer med leveringer og ting. Men JBL kom jo endelig med den HDI-serien som har blitt ventet på lenge. Og den, det er saker, den har gjort veldig mye bra omtale i fagpressen, og ja, det fungerer veldig fint. Så det her er noe som folk burde ta og komme inn og ta en liten... Ja, det burde man høre på. Høre på? Ja. Veldig bra. Ja, ja. Men vi er jo veldig opptatt av også selvfølgelig musikkår, og det har vært veldig forskjellige folk. Enten spiller nye ting, ting som de ellers liker, men er det noe som har stått ut for deg i løpet av året som har gått? Ja, altså, vi hører egentlig på veldig mye forskjellig musikk. Det var en kunde som var innom og skulle høre på en spesiell låt som jeg aldri hadde hørt før. Det var en gruppe som heter Govi. Jaha. Og det var visst portugisisk gitarmusikk. Og det er et kutt som jeg har spilt mange ganger, som mange andre kunder også har hørt, som de fleste synes låter veldig godt og behagelig musikk å høre på. Da er det et skikkelig tips da, til Vinylklubbens medlemmer. Ja, ja. Govi. Govi, ja. Det må du få tak i. Er du på noen annen type sånn mer, hva skal jeg si, som de yngre eller andre hører på? Ja, altså jeg har jo en sønn på 11 år, og han er jo veldig opptatt av TikTok, og der er masse musikk, og da skulle vi høre på Billie Eilish en gang, som vi skulle spille på stereoanlegget da, og da fant vi ut at det var jo ganske artig, for henne har jo masse rare sound der, det høres ut som at det nesten høytalerne eller anlegget kan være i stykker, det høres ut som det vrenger, og mye rare lydbilder. Så vi har spilt litt Billie Eilish også. Ja, og det er også er Tom faktisk sånn at han ærlig innrømmer at han gjør det. Jeg tror det er noen andre dere der ute også som faktisk hører på det. Ja, det er jo en annen ting jeg vil bare ta opp sånn. Vi er jo inne i det nye året og vi ser tilbake på det som har vært. Men 27. februar dette året her så har du et jubileum. Ja. Hva er greia? Ja, da er det faktisk 30 år siden vi begynte. Det har blitt mange timer i Prinsegata. Og du har ikke fått nok av Prinsegata? Nei, det er nå vi egentlig gasser opp. Ja, jeg må si, jeg har jo vært og sett rundt i butikken, og du har jo oppgradert lokalet i løpet av året som gikk, og det er jo fascinerende med to lytterom. Ja. Og så er miljøet og atmosfæren, synes jeg, er utrolig fin, så... Jeg tror jeg har lyst til å bare liksom campe her. Jeg har egentlig vurdert det selv. Jeg spøker med å si at jeg skal ha seng i kjelleren, men vi får kanskje... Ja, men skal vi ta en camp, rett og slett? Ja, kanskje vi skal gjøre det. Ja, vi gjør det. Da er det avtale. Ja, den er god. Fortsatt godt år i 2021. Da er vi kommet til Trons hjørne. Her skal jeg ta for meg en del ting som da blir en sånn, kaller det en sånn mixed bag. Litt ting som... Gi litt perspektiv på ellers hva som skjedde i løpet av 2020. Jeg må til en ting som alltid skjer i slutningen av året, altså i desember vanlig, så kommer det til alle som da tar det innover seg, deres bruk av Spotify i året som gikk. Vi skal ikke gå inn på våre
lister vad som kommer på statistiken, men hvis vi ser på det store bildet for Spotify worldwide, så er det litt interessant å trekke fram det her med hvilke artister som da dukker opp høyt på listene, både internasjonalt og i Norge. Vært innom før det her med Bad Bunny, som er helt på toppen i verden. På, når det gjelder kvinnelige artister, så er det Billie Eilish, og så er det Taylor Swift, som er de aller høyeste sammen med Ariana Grande. Et par tematiske ting når det gjaldt 2020 var jo at det i en koronatid, mye hjemmetid, så var det faktisk mange unge som da startet å høre på podcasts, så podcasttrenden er veldig framtredende også for de yngre. Det interessante er også når ble det hørt på mest musikk i løpet av døgnet. Flere av oss er jo der at det skjer jo selvfølgelig på kvelden, men mellom 6 og 9 om morgenen så var det flest som hørte på musikk via Spotify. En annen ting, hvis vi går over til de mest strømmede artistene i Norge, så er det kanskje noen med sett i lys da, av Melodi Grand Prix nå, som ikke kanskje synes er så veldig overraskende at det er Tix som er helt på toppen. En norsk artist, fint, og en for mange en diskuterbar artist. Den neste norske er på tredjeplass, for mellom der kommer The Weeknd, og det er Kygo. Og så har vi Astrid S. ganske høyt oppe, og når det gjelder de mest strømmende kvinnelige artistene, så er hun på nummer to. Og hun er ikke langt faktisk unna Billie Eilish. Når vi kommer til de mest strømmende låtene, så er det jo det som egentlig har blitt hovedsoundtracket på radiokanaler og på andre måter, og hva som har beveget seg der ute, så Svag med Victor Lexell, Blinding Lights, The Weeknd, Roses, Iman Bek og St. John, Dance Monkey, som er en overligger fra 2019, men så har vi da på femte plass den første norske, det er Herman Flesvik med Haugenstua. Mange fikk et forhold til den i fjor av forskjellige grunner. Når det gjelder videoer så skal jeg bare trekke fram en, og det er da tilbake til Bad Bunny, og det er Joe Pereiro Zola. Og hvis du ser den videoen, så man ikke er så veldig bevandret i spansk, så er man forstår jo hva det handler om. Det er twerking, og det her betyr at det er I twerk alone. Så det er en homage til alenedansere som tverker da på klubber rundt omkring. Men Pereiro er jo da, betyr jo også hund, og det er jo doggy style tilsnitt på det her, så det er mange konnotasjoner. Men den andre grunnen til at jeg vil trekke det fram er, en av trendene i 2020 er jo reggaeton, og det her er et eksempel definitivt på reggaeton. Det andre eksempelet, det er jo Afrobeats, som har jo vært i veldig, veldig mange år. Men nå har det kommet hit igjen at BBC ikke bare tar det seriøst, altså det har de gjort det hele tiden, men det er til og med gitt det en egen hitliste. Så vil jeg bare ta fram en ting. Det er en mann som dukker opp jevnlig, ja, på hitlistene. Han som har flest nummer 1 hits i USA, som er Max Martin, en svenske. Han har i løpet av 20 år endt opp med 23 nummer 1 hits. Og på NRK så ble gjort en artikkel om hva er grunnen til at han gjør det så bra som han gjør. Og han har jo noen kjennetegn, men har også en formel. Og hovedelementene er: refrenget kommer tidlig i sangen, allerede etter kanskje 40 sekunder eller færre sekunder. Og det er veldig tidlig i min verden. Og så sier jeg at det er et enkelt språk. Altså, det må jo ligge under en fjerdeklassingsnivå. Det kan jeg i hvert fall skrive under på. Og så få akkorder, aldri flere enn 6. Og til slutt at du skal ha like mange stavinger i hver verselinje. Så det her er visst gullformelen for Max Martin, og det blir jo gullformelen i 2020 for The Weeknd med Blinding Lights, gjort av Max Martin. Så vil jeg gjerne ta opp et tema som det startet jo med en gang i koronaperioden, altså allerede fra 12. mars, så startet for å tenke på streaming.
veldig, veldig mange forskjellige streamingformater og streamingvarianter. Veldig lavmeldte konserter til litt større greier. Men så var det en mann som dro til og samlet Jazz-Norge og brakte Jazz-Norge ut internasjonalt, Christer Falk. Han gjorde The Norwegian Digital Jazz Festival, og den ble strømmet i hopetall utenfor Norges grenser. Og det var et eksempel på en suksess på hvordan du kunne ta og bringe da norske musikere ut i denne tiden under et samlebegrep. Og veldig, veldig mange flotte navn. Det var alt fra Bugge Wesseltoft, og det var Tord Gustafsson, Bendik Hofseth, Silje Negård, Kjetil Bjørnstad, Mats Eilertsen og så videre. Så det var en suksess, og vi vet jo at det, Christer Falk stopper jo ikke. Han har fortsatt i år med et tema som ligger vårt hjerte nær, men det skal vi komme til. Ikke nå, for det nesten et eget tema for seg selv. Alt det her med crowdfunding av nye utgivelser av, på vinyl av gamle norske klassikere. Så må vi bare så vidt innom milepæler. Og 50 år, 40 år tilbake i tid, 1970, 50 år, så er det jo at The Beatles oppløses. Og 50 år etter så kommer da Paul McCartney med sin trilogi avslutning med Three, og Black Sabbath og Paranoid, den kom også i 1970. Det sier noe om det her perspektivet på når epoker startet med mørk musikk. Og til slutt et perspektiv. John Lennon, han døde jo i desember 1980, og han ble bare 40 år gammel. Altså det var 40 år siden, og han ble bare 40 år gammel. Men det er for meg et ganske interessant perspektiv på hva som har skjedd opp gjennom denne tidsperioden. Og så må vi jo ha med helt til slutt de som forlot oss. For min del så var det noen store navn som gikk ut av denne verden, som var trist for både vinylelskere og for folk som er glad i musikk. Startet tidlig på året med Rush sin trommis, Neil Peart, John Prine, forsvant, og Florian Schneider, altså en av hovedhodene bak Kraftwerk. Og for meg var det spesielt trist, et band som jeg virkelig har hatt et nært forhold til i mange navn. Og en person som også har vært der veldig lenge, Little Richard, som da var med på å starte rett og slett The Rock and Roll Wave. Peter Green, han som var med på å starte Fleetwood Mac, han gikk også ut av tiden. Og så den siste jeg spesielt vil trekke fram er Eddie Van Halen. Det er mange som da Eruption da ble tilgjengelig og kunne høres på vinyl, tenkte at det nå har Jimi Hendrix fått en likemann. Og det var en mann som da trakterte gitaren eksepsjonelt i mange, mange år, og var en drivkraft og et en energibunt på en måte som gjorde at det, musikken fikk et fantastisk tilskudd med Van Halen og med hans gitarspill. Det var andre som gikk ut av tiden, sånn som Ennio Morricone, og det er utrolig mange andre vi kunne da tatt og trukket fram, men her er et knippe av de som forsvant, men som vi fortsatt definitivt vil huske, og som vi vil høre på i mange år. Liveutgivelser i 2020. Der har vi trukket fram noen, og jeg vil gjerne starte med å trekke fram War on Drugs. Der var det en kompilasjon av liveopptak. Live Drugs heter den utgivelsen. Og jeg synes at det, de tingene som War on Drugs presterer på plate, det kommer veldig godt fram i en sånn livesetting som er tatt opp her. Så det synes jeg er et album som står ut, og som jeg synes er verdt å ta med seg videre. Men Terje, hva med deg? Er det noe liveutgivelse som du har hektet deg ved i årets mye? Ja, hvis jeg skal trekke fram noe, så er det kanskje Arctic Monkeys.
et band som har bevist at de klær konsertformatet. De var jo avsluttet på OL I London. Ja. De hadde en konsert på øya som vi var på I 2018. I 2018 så ble det også spilt inn denne platen som kom I fjor fra Royal Albert Hall. Og Alex Turner I stor form. Det låter tight og du får hele hitrekka til Arctic Monkeys. Ja, nei, jeg enig med deg. 2018 var en formidabel konsert, og det får meg til, når du prater om det her, å lengte til å se sånne type band live. Det var storslagent. Noe som også for meg var storslagent, og det var faktisk litt over et år siden så jeg Elbow live I København. Det et album, det et album nå som kommet, som da heter Live at the Ritz. Det et mindre format enn det de vanligvis spiller inn, I hvert fall. De har gjort andre ting live. De jo headlinet Glastonbury flere ganger. Men her ser du I et litt mindre, tight format, men som utrolig flott. Og viser at et band som burde få vise seg fram for et større publikum andre steder enn I Storbritannia og noen få andre land. Den siste som jeg trekker fram av liveutgivelser, det fra Royal Albert Hall, også en liveinnspilling, og det Snarky Puppy. Noen av oss opplevde de live på Sentrum Scene for et år, halvannen siden, og det var en konsert som bare tok luften ut av oss. Et ensemble som veldig stort, utrolig tight, og I deres jazzsfære så leverer de noe som nesten hva jeg kaller uslåelig. Det på et nivå som nesten vanskelig å fatte når det gjelder deres form for musisering. Vi kommer jo ikke utenom gamle helter. Vi har jo noen av de som har slippt skiver I 2020. Ja, definitivt. Og det noen som virkelig overrasket. Det var ingen som var klar over at det var en ny Dylan-skive underveis. Og Bob Dylan selv selvfølgelig, men Rough and Rowdy Ways en av de som blir stående for ettertiden I sånn som jeg ser det. Og den siste siden på denne vinylen dedikert til en låt alene, Murder Most Foul. Og for meg så det bare å konkludere med at den beviset på hvorfor han fikk Nobelprisen I litteratur. Dette ikke bare oppramsing, og name-checking. Det her ren lyrikk og poesi. Det neste som jeg vil at vi skal innom den kom sent på året, McCartney nummer 3, altså 3. Og oss Beatles-folk, altså jeg regner meg som å være en del av Beatles-sfæren, har jo fulgt med hele post-Beatle-perioden for alle Beatlene. Og den skiva her jo en avslutning av en trilogi. Og det jo Paul McCartney som gjør ting mer eller mindre alene. Og han leverer jo en solid plate. Han har jo mye instrumenteringen, han skriver jo alt, han gjør jo veldig mye av det konseptuelle også. Så det her et helstøpt verk I form av en avslutning på en trilogi. Ikke en jeg tror jeg kommer til å ta fram så ofte, jeg vet ikke hva dere tenker. Hvordan synes du den står I forhold til de to foregående? Jeg synes at den den overhodet ikke kjedelig, for jeg synes at mannen han prøver ting, fortsetter å eksperimentere og jobbe I studiet på en måte som sier at det en mann som håndverksmessig helt, helt eminent. Men det ikke noe som griper meg helt der inne. Så arbeidsmessig topp. Når det gjelder følelsesspektret, sånn midt på treet. Og det kanskje en naturlig overgang til neste plate, nemlig ja. Bruce Springsteen. Ja, ja. Og her en mann som da, når tiden inne, så går han på neste prosjekt, hvor da han involverer de som han ønsker å ha med seg, eller han bestemmer seg for at det skal gjøre noe alene. Og denne gangen så det Letter to You, som en E Street-utgivelse. Og den referansen du hadde når det gjelder hvordan det treffer hjertet,
Jeg tror det treffer Dylan, ikke Dylan, men akkurat som Dylan-fans også, veldig, veldig close to home. Men det jo ikke noe nytt. Nei, det jo veldig vanskelig å ikke like Springsteen, ja. Men om det så veldig spennende og nytt, det det vel kanskje ikke. Nei, men det sier jo alt da, at det 20. januar på kvelden så det han som får lov til å åpne da etter innsettelsen av Biden det hele. Så hans posisjon fantastisk og helt unik uansett. Men vi må jo innom det at det jo flere som overrasket med å komme med album helt ut av det blå. AC/DC var en av de. Den vet at det noen andre som veldig taletrengte når det gjelder den. Så hadde vi jo Paul Weller. Ja, Paul Weller også. Og det som var da var jo at han leverte ja, igjen et album, altså On Sunset, som viser at han den erketypiske modden. En mann som da har vært med, ikke sant, fra The Jam og en periode nå på 40-45 år. Og levert solide album gang på gang på gang på 2010-tallet og nå på 2020-tallet, så hats off for Paul Weller. Og så var det jo noen band som, kanskje feil å plassere dem i kategorien gamle helter, men du hadde jo Pretenders som kom med en ny plate, som faktisk låt ganske bra. Du hadde litt framover, Wire og Traveling Mouses og, ja, så det gamle folk som rører på seg fortsatt. Ja, og i så måte så tror jeg det har vært et godt år for de som ønsker seg noe fra sine gamle helter, det må jeg absolutt si. Det her det som vi gjerne ville dele med dere fra musikkåret 2020. Men før vi avslutter helt, så det kanskje noen som har lyst til å bli medlem av klubben vår. Her kommer litt informasjon om det. Hei! Etter å ha sett på Vinylklubbens digitale magasin, så har du kanskje fått lyst til å bli medlem hos oss. Og så lurer du på hvordan du kan bli det. Og det veldig enkelt. Du kan betale inn til vår bankkonto nummer 25 10 18 65 889. Eller vipse til telefonnummer 41 20 88 39, Gry Nilsen, som meg. Og det til meg, for jeg også forvalter Vinylklubbens økonomi. Hvis du har noen spørsmål, så kan du sende en e-post til gry.nielsen@hotmail.com. Og hva koster det? Det koster 200 kroner i året per nå. Det har det kostet i alle de 12 årene vi har eksistert. Vi synes det et fint tall. Og i prinsippet da, så det årsmøtet som bestemmer kontingenten, men som dere skjønner så har de ikke finnet det nødvendig å endre det i løpet av alle de årene vi har eksistert. Og hva får du for det? Jo, du med på å støtte en fin og inkluderende klubb og en sosial arena for folk som glad i musikk. Og vi bruker pengene til å hente inn foredragsholdere som kommer på våre møter og holder foredrag, arrangere konserter, støtte lokale musikere og så videre. Og så får du også noen ganger litt rabatt på konserter i Bølgen Kulturhus som vi med på å arrangere. Men vi har jo litt bonusmateriale til dere og tilleggsmateriale, og det som vi har gjort at vi har satt sammen noen spillelister, det vil si at Terje har laget sin av hva han satte mest pris på i 2020. Jeg har laget min, og så det en referansespillliste som knyttet til det som vi nå har vært igjennom. Så det vil være tilgjengelig både på Spotify og på Tidal. Og så kommer vi på rulletekstene og ellers gi dere informasjon om andre ting som kan være interessant å ta med fra det vi har gjort i det her programmet. Så jeg vil bare si takk for meg. Jeg heter Trond. Og jeg heter Terje. Takk for at du så på. Takk for oss. Thank you.